Stortingets møte lovlig satt. Representantene Else-Maj Botten og Åslaug Sem-Jacobsen, som har vært permitterte, har igjen tatt sete. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 84. Sak 1, muntlig spørretime. Stortinget mottok mandag meddelelse fra statsministerens kontor om at statsminister Erna Solberg vil møte til muntlig spørretime. Statsministeren er til stede, og vi er klare til å starte den muntlige spørretimen. Vi starter da med første hovedspørsmål fra representanten Jonas Gahr Støre. Tusen takk, president. Mitt tema er beredskap i nord i stort. Etter å ha stilt gjentatte spørsmål til forsvarsministeren sist onsdag, er det dessverre nødvendig å følge opp denne tråden med statsministeren i dag. Hun kan vel både svare for beredskapen i forsvaret og er vel ikke inhabil til å snakke om luftambulansen, krisen som er der. Mitt første spørsmål, president, gjelder kystvaktens tilgang til helikoptere. Det er det behov for langs hele vår kyst, fra grense Jakobselv til Hvaler. Og til havs, men kanskje særlig for befolkningen i nord. Seks av Forsvarets nye NH90-helikoptere var tiltenkt kystvakten, men 1. februar så anbefalte forsvarssjefen å flytte alle NH90-helikopterne til Sjøforsvarets fregatter i Bergen. Det etterlater altså en kystvakt uten helikoptere. Forsvarsministeren kunne ikke si hva regjeringen mente om det. Vi vet hva de helikopterkapasitetene betyr i nord. Det ble reddet folk som var forlist utenfor Troms i februar. Påsken med dårlig vær viste betydningen av en redningstjeneste i lufta. Så det er et problematisk tema, president. I revidert budsjett har regjeringen foreslått å kutte antall hærhelikoptere i Troms fra 9 til 3. Og regjeringen skriver rett ut at med dette tiltaket så vil de fjerne dagens transportberedskap for politiet. Det betyr også noe. Og Hæren kan jo merke seg at per i dag så ville det med en slik løsning bare vært ett helikopter igjen til dem. For to av de tre flyr nå luftambulanse, fordi den er i krise. Sist onsdag kunne forsvarsministeren ikke gi klargjørende svar om kystvaktens helikoptere. Han sto fast ved å flytte Bell-helikopterne til sør. Og sist mandag så ble vi informert om at nye redningshelikoptere til erstatning for Sea King er kraftig forsinket, og først vil tas i bruk i 2021. Så mitt spørsmål, president, handler først om kystvaktens helikoptere. Fire måneder etter forsvarssjefens faglige anbefaling om å frata kystvakten sin helikoptere, kan statsministeren her og nå avklare om, og i så fall når, kystvakten får egne helikoptere. Statsminister Erna Solberg. President, la meg begynne med å si at jeg er helt enig i at det er ekstremt viktig at vi har en god beredskap i hele landet. En av de tingene regjeringen derfor tidlig sørget for, det var å sørge for å sette ned tiden for beredskap for helikoptere, slik at vi hadde raskere beredskap i tilfelle noe skulle skje i Norge. Så det som skjer nå er at vi får flere helikoptere inn til Norge i ulike kategorier. Vi får flere helikoptere til kystvaktens fregattene. Vi får flere helikoptere til nye helikoptere knyttet til hele redningstjenesten. Og vi har fått nye politihelikoptere her. Det betyr at det er også mange planer som er under endring og omlegging. Det er ikke slik at regjeringen har gjort ferdig sitt arbeid knyttet til forsvarssjefens anbefalinger om NH90 og plasseringen av det. Det er mulig at fire måneder er kort tid, eller lang tid i forhold til representanten Støre sin vurdering, men Forsvarsdepartementet går jo nå grundig igjennom for å sikre at vi både har god forsvarsevne, men vi skal også ha med oss hvordan beredskapen er i forhold til disse spørsmålene. Og så er det slik at ingen endringer i dette kommer til å skje før vi faktisk er ferdige med beslutningene, så at beredskapen vil være god i Norge. Og så er det heller ikke slik som blir implisitt påstått i dette svaret at i en gitt situasjon sånn som i dag vil det bare være ett helikopter tilgjengelig i Nord-Norge. Det som også ligger veldig tydelig i det som står i revidert nasjonalbudsjett, det er jo at i gitte situasjoner vil man flytte helikopter opp for å, når man har spesielle situasjoner, til nord for å avhjelpe. Det som skjer nå er jo at man flytter 15 helikoptere ned til Rygge for at spesialstyrkene kan trene og øve og ha beredskap knyttet til det. Betyr jo ikke at det ikke vil være fleksibelt i sånne spesielle situasjoner som vi nå er, hvor vi har avgitt to helikoptere til å sørge for at beredskapen for syke er bedre i nord. Gahr Støre?
Personlig så er 4 måneder betyr ikke så mye for meg, for jeg bor midt i en by som har en ambulansetjeneste som virker, og som har redningstjeneste som virker. Men 4 måneder usikkerhet for folk i nord betyr faktisk noe, når de er uklare på om kystvakten kommer til å ha helikoptere og langs vår kyst. Ingen endring i beredskap før vi er ferdig med beslutning, sier statsministeren. Nei, det sier seg vel selv. Men spørsmålet mitt er, hvilke tanker gjør hun seg om dette? Kan hun garantere, og eventuelt når, 4 måneder er kanskje kort tid, kan hun gi svar på om kystvakten vår får helikoptere? Dette har vært et tema gjennom mange år, og forsvarsministeren sier at de holder på å vurdere saken, og det må være mulig å få en antydning. Er det 4 måneder til? Er det 1 år til? Eller hvor ligger det? Nå blir for øvrig redningshelikopterene til erstatning for Sikin forsinket. Politiet får beskjed om at den beredskapen, støtten de får fra Bell-helikopterne, den bortfaller. Og med statsministerens løsning så vil det til daglig bare være igjen 3 Bell-helikopter i nord. 2 av dem vil i dag kjøres flytransport. Sikkerhet er i hvert fall ikke det. Når kommer kystvakthelikopterne? Statsminister Solberg. President. Ingen i nord har fått en forverret beredskap på grunnlag av en diskusjon om hvordan man fremtidig skal disponere NH90. Når representanten Støre gir inntrykk av at man i nord nå burde vært redd i de siste 4 månedene, mens han ikke er redd her, ja, så det spiller i følelser som det ikke er noe grunnlag for å gjøre. Helikopterne er i nord, de er til stede for beredskap, og de er på bedre beredskap nå enn de var før denne regjeringen tiltrådde. Det er viktig å understreke. Så snakker vi da om fremtidige løsninger. Jeg er enig i at det er viktig at kystvakten trenger helikopter og kapasitet. Jeg er enig i at vi bruker ressursene våre bedre, men vi må få lov å få tid til å gjøre disse vurderingene fremover. Og jeg synes jo at i så store spørsmål som dreier seg om beredskap, og så store spørsmål som dreier seg om hvordan forsvarsevnen vår skal være god fremover, så altså bør man unnlate å spille på følelser i en vanskelig situasjon. Flyene, altså de helikopterne vi har, Bell-helikopterne, står i nord. De er til stede for beredskap, og det har ikke vært noe økt frykt for det i løpet av de siste månedene. Gahr Støre? Om å spille på frykt, den uroen som folk føler i nord nå, med en luftambulanse som de må følge fra dag til dag, som de følger værmeldingen, den er skapt av regjeringens klønete håndtering av luftambulansesaken. Så det er statsministeren som skaper den fryktsituasjonen. I valgkampen så var hun opptatt av at Hæren ikke hadde behov for egne helikopter i Nord-Norge. Hun ville flytte alle Bell-helikopterne til sør. Det var vi og flertallet i denne sal uenige. Men statsministeren hun sa at hun først ville flytte helikopterne sørover når, citat, alternativ kapasitet var på plass i Nord-Norge. Og den alternative kapasiteten, president, det skulle være kystvaktens helikoptere og de nye redningshelikopterene. Nå har forsvarssjefen altså anbefalt å flytte alle kystvaktshelikopterne sør til Bergen. Der trenger de jo dem til fregattene, sier han. Og på mandag kom nyheten om at de nye redningshelikopterne blir utsatt. Så kan statsministeren nå oppklare sin modell for, citat, alternativ helikopterkapasitet for Hæren i Nord-Norge? Statsminister Solberg. President, vi kommer til å sørge for at beredskapen i nord på helikopter er god. Vi har ikke gjort ferdig den vurderingen som altså forsvarssjefen har kommet med prioriteringer. Derfor kan vi jo ikke konkludere på alle delene. Men en av de tingene som jo skjer, er jo at de pengene som vi nå har brukt til bedre beredskap i denne regjeringsperiode, i motsetning til tidligere regjeringer, som hadde en dårligere beredskap på helikopter, den overføres jo nå til Justisdepartementet, slik at de pengene som er brukt til det, også vil brukes til å kunne ha andre løsninger. Men vi kommer til å ha et helhetsperspektiv på det, sånn at vi også har god sivil beredskap. Det er jeg opptatt av. Det var også grunnen til at vi ikke fulgte forsvarssjefens anbefalinger når vi laget langtidsplanen ved å flytte alle helikopterne raskt ned til Rygge, men å si at de skulle avvente at vi hadde annen alternativ kapasitet for å kunne gjøre dette. Ber representanten om Gahr Støre? Ja. President, å flytte dette fra et departement til et annet, dette er jo utenomsnakk. Spørsmålet er, hva er den alternative helikopterkapasiteten for Hæren? Kan statsministeren si noe nærmere det? Hun skal flytte alle Bell-helikopterne sørover når hun har en alternativ løftekapasitet for vår hær. Hva ser hun for seg som det alternativet? Statsminister Solberg. President, jeg tror jeg må rydde litt i Jonas Gahr Støres argumenter nå. Han begynte med å snakke om NH90, så var han innom luftambulansene, og nå er han tilbake på løftekapasiteten for Hæren.
begrunnelsen til regjeringen for å ikke ville flytte Bell-helikopterne så raskt ned til Rygge som forsvarssjefen hadde. Det var ikke løftekapasiteten til hæren, det er helt riktig, for det ble i liten grad brukt til det i forsvaret tidligere. Men det var faktisk å sørge for beredskapen for politiet og rask utrydning. Det skal vi sørge for at finnes i Nord-Norge, fordi man skal ha den typen løsninger. Det betyr at når det er mer penger fra dagens løsning som blir frigjort, så betyr det at vi må sette andre løsninger opp. Så vi ikke konkludert på NH90-spørsmålene, men det å blande dette sammen med dagens krise i forhold til luftambulansen, synes jeg er å benytte seg av et godt politisk triks, som jeg synes i en så viktig sak ikke bør gjøres. Spille på følelser om beslutninger som ikke er fattet. Helikopterne er nå, de kommer til å være nå, vi skal sørge for god beredskap. Gahr Støre? Dette er en fin overgang til luftambulansen, det som også er beredskap i lufta. Krisen i luftambulansen understreker jo betydningen av langsiktig planlegging som for forsvaret. Det vi erfarer i dag er en varslet krise, etter at luftambulansen HF unnlot å lytte til det klare råd om at når de lyser ut et anbud, så må de være sikre på at nøkkelressursen, nemlig kompetente folk, er med og til stede. Etter det rådet ble gitt, så fulgte helsedepartementet opp med et brev til luftambulansen HF og understreket viktigheten av denne nøkkelressursen, nemlig kompetent og erfarent personell. De unnlot å følge det rådet. Resten er historie, selv om denne historien er veldig virkelig for folk. Mitt spørsmål er, president, hvem har ansvaret? Helseministeren sa i denne sal at det overordnede ansvaret ligger hos luftambulansen HF. Men finnes det ikke et ansvar over det? Nemlig helseministeren selv, han som i 2013 sa at demonstrasjonstog i Helse-Norge skulle gå til han. Han var ansvarlig. Så mitt spørsmål, president, har ikke helseministeren det overordnede ansvar for den situasjonen som nå har oppstått for luftambulansen i nord? Statsminister Solberg. President, helseministeren har det overordnede ansvar for å sørge for at vi har en god, et godt helsevesen i Norge, og at vi finner gode løsninger på kriser og situasjoner som oppstår. Vi har noen vanskelige situasjoner knyttet til luftambulansen og overgangen mellom to anbud. Dette er jo en tjeneste som har vært anbudsutsatt i absolutt alle år. Så er det en sektor som har opplevd ganske store endringer, blant annet i lønns- og arbeidsvilkår i alle andre deler av transportsektoren, altså, hvor man har hatt lønnsnedganger og endringer i et ganske stort høytlønnsområde tidligere. Da har det altså blitt en vanskeligere situasjon. Helseministerens ansvar er å sørge for at vi klarer å ha god beredskap. Derfor har vi også sørget for å rekvirere beredskap fra forsvaret for å ha tilstedeværende helikopter som kan hjelpe i forbindelse med flyving. Og vi lager planer for enhver gitt situasjon om dette ikke skulle finne seg en løsning. Nå er jeg glad for at den nye leverandøren og flyverne igjen sitter ved bordet og forsøker å finne frem til gode løsninger. Neste oppfølgingsspørsmål er fra Anniken Huitfeldt. Huitfeldt. President, for å bruke statsministerens egne ord, jeg må jo si at jeg synes det er litt spesielt at statsministeren her i denne stortingssalen beskylder Støre for å spille på følelser når hun selv i valgkampen anklaget Støre for å bedrive bløff, og Støres bløff vil bli avslørt, sa hun. Det er ganske sterke ord. Det er ganske mye følelser. Og saken er jo den at helikopter i nord henger sammen. Når det gjelder kystvakt, når det gjelder redningshelikopterne, og når det gjelder hærens helikoptre. Og hvis ikke vi hadde vært så opptatt av å beholde hærens helikoptre i nord, så hadde alle vært flyttet sørover i den vanskelige situasjonen vi nå står oppe i. Vi får ikke svar på når kystvakta skal få helikopter. Utredning i 4 måneder, ja, det har alvorlige konsekvenser. 1 av 4 piloter har allerede sluttet. Så mitt spørsmål er, angrer statsministeren på at hun gikk så høyt på banen i løpet av valgkampen, anklagde andre for bløff, og klarer ikke nå å svare klart om hva slags helikopter vi trenger? Den diskusjonen i valgkampen dreide seg om hvorvidt det skulle være full dekning på Rygge og flyttingen til Rygge av de samme helikopterne, som Arbeiderpartiet benyttet anledning til å si når de var i Østfold. Og samtidig i Nord-Norge si at vi skulle ha full dekning og fortsatt opprettholde beredskapen på Bell-helikopteret i nord. Det var altså dobbelt kommunikasjon, hvor man snakket om at de samme flyene skulle stå 2 forskjellige steder på samme tidspunkt. Og det er altså sånn at skal vi få fullgod beredskap på terrorberedskapen vår,
skal vi sørge for å bruke spesialstyrkene til de spisse områdene, så har det vært en tydelig og klar vurdering at vi trenger å flytte flere Bell-helikopter for å få et større tilbud. Så var svaret til Jonas Gahr Støre på mitt innlegg den gangen, og med den diskusjonen, at det er jo tre helikopter igjen som jo egentlig var meningen å skulle fases ut. Og det er jo nettopp de tre helikopterne som nå blir stående i nord. Det er en mindre kapasitet, men som Arbeiderpartiet nå klager på, som er det samme som Jonas Gahr Støre pekte på i valgkampen som et av svarene. Neste oppfølgingsspørsmål er fra Liv Signe Navarsete. Deretter Knut Arild Hareide. Navarsete. President, alle som hører statsministeren i dag hører jo at hun kan ikke gjøre greie for hva som skal bli helikopterberedskapen i nord. Det er ingen tvil om at Hæren og Norges evne til forsvar og beredskap blir svekket ved regjeringens forslag om å flytte nesten alle helikopterer i nord til sør. Dette har også hærsjefen slått fast flere ganger, med lånet under sin grundige utgreiing for utenriks- og forsvarskomiteen to uker siden i Indre Troms. I går kom det fram fra flere medier at forsvarssjefen hadde refsa hærsjefen for utgreiingen helt for komiteen. Forsvarssjefen var ikke til stede selv, så det var bare andre som kom på den ideen at han skulle refsa hærsjefen. Den forrige forsvarsministeren slo fast, like etter at hun hadde tiltrådt, at hun skulle få reell åpenhet om forsvaret. Hun sa sågar at åpenhet betyr selv å bidra til et korrekt bilde av virkeligheten. Vi har sett klare dømme på å motsette, og senest i går på Dagsrevyen. Kan statsministeren avkrefte at det var forsvarsdepartementet som instruerte forsvarssjefen i å refse hærsjefen for hans bidrag til å gi et ærlig og korrekt bilde av situasjonen i Hæren til utenriks- og forsvarskomiteen? Jeg tror ikke vi kan bruke Stortingets talerstol til å snakke om rykter som står i avisen uten noen kilder eller noe annet knyttet til spørsmål i forsvaret. Sånn går det ikke an å drive hverken personalpolitikk eller styring. Det som er viktig for meg er å si at ja, det er ytringsfrihet, og det er en ting jeg føler vi har stor ytringsfrihet, så er det å komme med alternative synspunkter fra folk ansatte i forsvaret, med utgangspunkt i der de står i forsvaret for hva de ser som behov. Det som er hovedutfordringen for oss som politikere, det er at vi må få et samlet anbefaling til slutt, hvor vi veier de ulike delene og ulike sektorene opp mot hverandre. Det gjør altså forsvarssjefen og hans stab, hvor hærsjefen er en del av den staben som har gitt vårt forsvars, altså vårt militære råd, som altså var grunnlag for langtidsplanen med de endringene som regjeringen gjorde, og så har vi vært åpne på at vi gjorde andre vurderinger knyttet til. Men det er altså sånn at jeg er blant de politikere som ikke tror at vi som politikere skal tro at vi er bedre på de militære løsningene enn det militæret selv er, og vi får et samlet råd fra forsvaret. Presidenten må minne om at taletiden må overholdes. Neste taler er Knut Arild Hareide. Hareide? Gode president, KrF var ikke en del av enigheten rundt langtidsplanen, fordi vi mente at både her og heimevern burde prioriteres høyere for å sikre et balansert forsvar. Men da landmakten ble behandlet, så ble vi med på en enighet innenfor de rammene som flertallet da hadde lagt. Og som et ledd i det arbeidet, så ba jo stortingsflertallet regjeringen se på nettopp en delt helikopterløsning mellom Bardufoss og Rygge. Det svaret vi fikk revidert, det var nedslående. Og mitt spørsmål er, vi vet jo at helikopter er en uunnværlig ressurs for en moderne her. Ikke minst er det viktig når vi kjenner nordnorsk topografi. Regjeringen har presentert en løsning som knapt noen i Hæren mener holder mål. Og mener statsministeren at det kan ha en moderne her uten dedikert helikopterstøtte? Og om ikke, er det vilje oss regjeringen til å sette seg ned for å finne en troverdig helikopterløsning? Presidenten må minne om at taletiden må overholdes. Statsminister Solberg. President, da regjeringen la frem langtidsplanen for forsvaret, så er det helt riktig at vi ikke hadde lagt inn dedikert støtte til Hæren i nord med helikoptre. Det vi hadde gjort var å si at vi skulle opprettholde kapasiteten inntil vi hadde andre nye kapasiteter inn, som blant annet da NH90, som jo kan bidra i enkelte operasjoner. Men primært da gjorde vi det av hensyn til beredskapen for det sivile samfunnet i nord. For eksempel flyttekapasitet for politiet, som jo er blant de endringene som er viktige. Så har vi lyttet nettopp til Stortinget.
Stortinget har altså prioritert løftekapasitet for Hæren, og derfor opprettholder vi 3 Bell-helikoptre for evakueringsmuligheter for Hæren i nord, for flytting av sårete eller annet som skjer. Mens vi samtidig tar vare på det vi opptatt, at det var enighet om at vi skulle sørge for at spesialstyrkene, vårt fremste grep i virkelig alvorlige antiterrorsituasjoner, skulle også ha god nok helikopterstøtte, og derfor flytter vi 15 helikopter fortsatt til Rygge. Vi går da videre til neste hovedspørsmål, som stilles av Marit Arnstad. Arnstad. President, denne regjeringen sier jo at den legger stor vekt på beredskap. Men det er klart at med det som har skjedd denne våren, så må det være lov å stille spørsmål både ved beredskap for hvem, og også hvor i landet. Det har fått utvikle seg en situasjon innenfor luftambulansen i Nord-Norge som den i realiteten ikke kan garantere for beredskapen for liv og helse i månedene som ligger foran oss. Og den situasjonen har oppstått som følge av en skakkjørt anbudsprosess. Luftambulansetjenesten og helseforetaket i Nord-Norge vurderte åpenbart et nytt anbud på luftambulansen som en gyllen mulighet til såkalt nyskaping, det vil si å redusere lønns- og pensjonsutgiftene til de ansatte. Gjennom det valget så gjorde de dermed også pasienter i Nord-Norge faktisk til gissel for i en kamp for å få ned sine egne utgifter. Det er en utillatelig måte å gå fram på. Allerede nå så må luftambulansen få helikopterbistand fra Forsvaret. Og da er det krise. Det skjer i fredstid, i stille vår- og sommervær. Vi er mett opp i en situasjon som må løses raskt. Pasientens akuttmedisinske sikkerhet kan ikke vente. Og dersom dette fortsetter utover høsten, så kan faktisk hele luftambulansen tjenesten kollaps. Og jeg må si at når jeg hører statsministeren i sitt svar til Gahr Støre, nærmest antyd at vi som løfter de her alvorlige problemstillingene spiller på følelser, så blir jeg nødt til å spørre statsministeren hvor alvorlig mener statsministeren egentlig at denne situasjonen er. Og kan statsministeren, når ingen av helseforetakens ledere vil garantere at de kan løse situasjonen, kan statsministeren garantere at denne alvorlige beredskapssituasjonen vil bli løst? Statsminister Solberg. President, først vil jeg rydde opp i påstanden til Marit Arnstad om hva jeg svarte Jonas Gahr Støre på. Det var altså et hypotetisk spørsmål, eller et fremtidsrettet spørsmål, om hvilken løsning vi har på NH90, som da skulle ha bidratt til usikkerhet og vanskelighet de siste 4 månedene. Det er ikke, etter min mening, et reelt argument eller en reell situasjon. Jeg har stor forståelse at den situasjonen som er på luftambulanse, derimot, skaper engstelse. Og det har vært noen utfordrende døgn innimellom her. Nå virker det som om beredskapen er gått plan. Fra 7. mai har man hatt en beredskapsplan som har bidratt til at man har bedre tjenester. Man har sørget for at man har da også disse 2 forsvarshelikoptrene tilgjengelig for å kunne hjelpe. Og i går så var altså 9 av 9 fly i stand til å fly, og situasjonen ser ut til å være betydelig bedre. Ja, så er det sånn at i ettertid kan man sikkert se på at det er deler av denne anbudsprosessen som burde vært annerledes. Blant annet så burde man i det forrige anbudet ha stilt tydeligere og klarere krav om hvordan man i neste anbudsområde, så neste gang det var, hvordan den leverandøren som da fikk anbudet skulle kunne håndtere en situasjon hvor de ikke mistet anbudet neste gang. Dette er jo en tjeneste som har vært anbudsutsatt i alle år fra den ble opprettet i 1988. Så er det sånn at når denne situasjonen har oppstått, så mener jeg at både helsetilforetaket og helsedepartementet har jobbet hardt og skaffet gode løsninger for alternativer, som bidrar til at vi nå ser at det både gjennom å innleie fly, ha helikopterkapasitet fra Forsvaret, som gjør at vi har en bedre beredskap for øyeblikket. Og så er man da forberedt på å planlegge for hva som er de vanskelige situasjonene hvis man ikke finner en løsning mellom det nye flyselskapet, altså det nye leverandørselskapet og flyverne. Men vi får jo håpe at man faktisk finner en slik løsning. Jeg registrerer at statsministeren mener at problemet er alvorlig, men du håper da at partene skal, at det skal gå over av seg selv ved at partene snakker sammen.
Og vise til at det er greit i dag, fordi Forsvaret gir bistand, men vi kan jo altså ikke basere den kritiske helseberedskapen i Nord-Norge på at Forsvaret skal gi vedvarende bistand. Det må faktisk være mulig at den står på egne bein. Og da er vi jo inn i en problemstilling som er ganske vanskelig, for det er ingen i systemet som tar egentlig selvkritikk for den prosessen som har skjedd. Toppen i helseforetaket mener faktisk at kunne gjort akkurat det samme om igjen. Så det fremstår jo som situasjonen er en slags kalkulert risiko. Og det gir oss igjen det åpenbare problemet i dagens sykehus-Norge, nemlig ansvarsfraskrivelse. Så spørsmålet mitt til statsministeren er, hvem mener statsministeren har ansvaret? Er det statsministeren selv? Er det helseministeren? Er det helseforetaket? Er det luftambulansen? Eller er det kanskje pilotene? Hvem har ansvaret? Statsminister Solberg. President. Helseministeren ga en bred redegjørelse om denne saken til Stortinget. Den redegjørelsen er nå til behandling i en stortingskomité for å komme opp med både forslag, men også vurdere det. Jeg har gått gjennom alle sider av denne saken. Ansvaret for å levere gode helsetjenester hviler selvfølgelig på regjeringen. Det hviler på helseforetakene som har et leveringsansvar for dette. Og så er vi i en situasjon hvor det er oppsigelser i et selskap som har en avtale om å levere en tjeneste, og så lager vi planer og beredskap når det selskapet ikke klarer å levere de tjenestene de faktisk får betalt for å levere. I så måte så har man altså laget de planene som gjør at man kortsiktig finner andre løsninger. Det er ikke tilfredsstillende situasjon det som er i dag. Men, og det er heller ikke meningen at det skal være en varig situasjon som det høres ut som vi planer, som representanten implicit sier at vi planlegger for. Vi planlegger for at dette skal være godt og bedre tilbud enn det har vært tidligere. Arnstad? President, jeg er glad for at statsministeren bekreftet at hun synes det er en alvorlig situasjon og at regjeringen har ansvaret. Men det framstår jo ikke i dag som om regjeringen har noe umiddelbare tiltak eller svar på de utfordringene som en står overfor. Og da er jeg jo for så vidt tilbake til mitt første spørsmål om statsministeren kan garantere at regjeringen vil bidra til en rask løsning av spørsmålet. Fordi strengt tatt så kan en jo i dag si at Lufttransport AS er i et mislehold av det anbudet de er inne i. Og en kan også si at Babcock, som skal ta over anbudet neste år, kan ha levert et anbud med bristende forutsetninger. De har nemlig skåret godt på kompetanse fordi de forutsatt at dagens kompetanse skulle gå over til det nye selskapet. Så det finnes altså muligheter. Store muligheter. Og de mulighetene må jo regjeringen bruke, for hvis ikke regjeringen bruker de mulighetene, så kan ikke det tolkes som noen annen måte enn at de altså, aksepterer denne skakkjørte anbudsprosessen. Så spørsmålet er regjeringen villig til å gå inn og bidra til endring av anbudet, eventuelt en kansellering av anbudet? Statsminister Solberg. President, å kansellere et anbud som er gitt av en leverandør som skal overta først i neste år i juli, vil, som også helseministeren har redegjort for Stortinget, betyr et betydelig erstatningsansvar. For det er ingen mislighold fra en ny leverandør knyttet til en kontrakt som også iverksettes fra neste år. Det er en kontrakt som vi fortsatt tror kommer til å bli lært godt på. Babcock jobber også med å sørge for at de kanskje kan bidra tidligere, hvis det er nødvendig, hvis situasjonen med i lufttransporten fortsetter sånn som den er i dag. Men nå sitter altså pilotene og forhandler om situasjonen. De forhandler om lønns- og arbeidsvilkår. Det er en utfordring at dette er blant annet en sektor hvor det er inngått tariffavtaler fra partene som gjør at du ikke tar med deg ansiennitet fra gammelt selskap til ny selskap i den forbindelse. Det gjør jo også at en del av det som ligger i det vanlige tariffområdet ikke gjelder her, som det ville gjort i en del andre sammenhenger. Arnstad? Altså, president, jeg må si det siste svaret, det uroer meg litt. Fordi her står statsministeren igjen og nærmest reduserer noe som nå etter hvert har blitt en kritisk situasjon for beredskapen i Helse-Norge i nord til en slags form for spørsmål om ansettelse og forholdene for pilotene. Ja, det er klart at når du ikke engang er villig til å vurdere og legge en virksomhetsoverdragelse i et anbud, så kan du komme opp i en sånn situasjon. Men det som er regjeringens problem her, og det nytter de ikke på en måte å skylde på pilotene eller på forhandlingspartene på. Det er jo at det her setter liv og beredskap i Nord-Norge i fare. Og hvis det får fortsette over lang tid, så kan det bli en kollaps i luftambulansetjenesten. Det er et stort ansvar for regjeringen. Og spørsmålet mitt er, hva vil regjeringen gjøre? Kan de garantere at noen ting vil bli gjort med det? Og hvilket ansvar tar regjeringen for det?
Statsminister Solberg. President, regjeringen har tatt ansvar for det. Vi har fått en plan fra 7. mai. Vi har beredskap som er til stede. Forsvaret stiller med helikopteret. Vi håndterer den situasjonen som er for øyeblikket. Det er en vanskelig situasjon, så vi håper vi finner en rask løsning på det langsiktige. Men på veien dit så sørger vi for bedre beredskap gjennom å bruke andre virkemidler. Som vi har gjort de siste dagene, og som man ser også har gitt kapasitet som er bedre og til stede. Og det anbudet som er lagt ut gir altså også bedre kapasitet enn det vi har hatt så langt. Og når det blir innført, så får vi altså bedre beredskap for å kunne sende syke med lufttransport. Neste oppfølgingsspørsmål er fra Kjersti Toppe. Toppe. Takk, president. Anbudsprosessen i luftambulansetjeneste er intet mindre enn en stor skandale. Den inhabile styrelederen, manglende risikoanalyse, lekkasje av konkurransesensitive opplysninger, tilbyder med færrest fly, færrest piloter og dårligere beredskap vant, manglende krav til virksomhetsoverdragelse, der en helt bevisst har gamblet med det aller viktigste, nemlig de erfarne ansatte. Men det aller verste er at vi har administrerende direktører i helseforetakene som viser ingen anger, ingen selvkritikk. De sier på høringer at de ikke kunne gjort noe annerledes. De sier at de håper og tror og regner med at beredskapen er sikret fremover. Jeg hører statsministeren slå fast at det er regjeringen som har ansvaret. Mitt spørsmål er, kan statsministeren garantere for beredskapen når helseforetaksdirektørene ikke kan det? Og hvordan vil statsministeren løse denne situasjonen helt konkret? President, jeg viser til mine tidligere svar. Vi har altså siden vi ba om en plan 7. mai fra helseforetakene fått en plan som gjør at vi har sikret med ekstra kapasitet, blant annet fra Forsvaret. Vi ser at situasjonen har normalisert seg mer i forhold til flykapasiteten, og vi jobber i forhold til å ha beredskapsplaner, gitt at man ikke kommer til en enighet, og at det blir flere som sier opp for til høsten. Kan vi garantere for enhver beredskap? Nei, men vi har god beredskap. Vi har jo hatt situasjoner hvor vi ikke kunne fly i noe deltatt. Under Askeskyen så var det store deler av denne tjenesten nede. Da hadde vi kompenserende tiltak, andre tiltak som vi må gjøre. Vi kommer alltid til å jobbe med beredskapen for å sikre at vi har best mulig beredskap for at syke får den behandlingen de skal ha, både i sykehus, men også for den transporten som gjør at man kommer raskt til det best tilgjengelige helsepersonellet som er i den enkelte region. Men der er altså nå planer som opp og går, det fungerer, og så må vi gå videre og følge situasjonen tett, og det ansvaret tar vi. Toppe. Takk, president. Jeg spurte ikke om statsministeren vil jobbe for beredskapen, det regner jeg med. Jeg spurte om statsministeren vil garantere for beredskapen, og det kan heller ikke statsministeren som helseforetakslederen. Det synes jeg er ganske alvorlig, i og med at vi har en beredskapssituasjon i luftambulansetjeneste som er ganske alvorlig. Det å fly luftambulanse på kortbanenettet, det gjør at den må ha erfaring. Den viktigste måten å sikre denne kompetansen på, det er å sette krav til virksomhetsoverdragelse. Når vi leser det som er kommet opp i forbindelse med saker vi har til behandling, så viser det seg at helseforetakene nettopp helt bevisst har gamblet på dette her. De skal konkurrere på arbeiderne sine lønns- og arbeidsbetingelser fordi de skal spare penger. Mitt spørsmål til statsministeren er om ikke hun ser at hun nå må sikre virksomhetsoverdragelse, eller støtter hun helseforetakene sitt bevisste valg med å sette erfaringskompetanse ut på anbud? President, jeg er opptatt av at alle penger vi bruker i helsesektoren brukes best mulig. Best mulig beredskap, best mulig helsebehandling, flest mulig som får behandling for de utfordringene. Det betyr at helseforetakene også selvfølgelig skal se på om de er kostnadseffektive i alle leddene i tjenestene de har. Men det skal ikke kompromisse på kvalitetskrav. Kvalitetskravene ligger i bunn, og de er altså oppfylt for dette anbudet på hvilken kvalitet man skal ha i å levere tjenesten. Så er det ikke det de som har fått det nye anbudet som nå er utfordringen, det er de som har det inneværende anbudet som ikke lenger klarer å levere på det de er forpliktet til. Og noe av diskusjonen her høres ut som om det er det nye selskapet som liksom misligholder eller ikke leverer, de er altså ikke begynt å levere. Det er det gamle selskapet som nå ikke klarer å levere. Og der setter vi inn tiltak for å sikre at beredskapen er god.
Og så sørger vi, så er ikke det et feil å ha et motiv om at du bruker mest mulig av skattebetalernes penger som leveres til helsesektoren for behandling av syke, for behandling av mennesker som trenger hjelp, at du får mest mulig av de pengene til å gi hjelp i helsesektoren. Følgingsspørsmål er fra Audun Lysbakken. Lysbakken. President, nå er det anbudskaos både i luftambulansen og i jernbanen, og det er sånn det går når en har en alt for blind tro på markedet. Og det vi har hørt til nå i denne spørretimen er statsministeren gjenta og gjenta de kortsiktige tiltakene som gjør situasjonen litt bedre akkurat nå. Det statsministeren er helt ute av stand til å si noe om, er hva som skal gi trygghet for folk i nord på sikt. Og bekymringen nå er jo ikke minst hva som kommer til å skje til høsten. Statsministeren er opptatt av alt vi ikke kan gjøre, om hvorfor det ikke går an å annullere kontrakten, om hvorfor det ikke går an å kreve virksomhetsoverdragelse. Men vi må jo sette mennesker foran markeder, president, og da er det aller viktigste ikke hensynet til anbudsregler, men hensynet til folk i nord. Og da sa statsministeren i sted at hun var forberedt på at noe måtte gjøres hvis de kortsiktige tiltakene ikke virker. Men det store spørsmålet gjenstår jo, forberedt på hva? Statsminister Solberg. President, for det første er det ikke kaos i jernbanesektoren, det er en politisk streik. Det er en politisk streik, det er ikke kaos. Det er en konkurranseutsetting som har vi vist tidligere, har gitt bedre tjenester og bedre tilbud. Og det synes vi er bra, for vi er opptatt av at folk får det beste tilbudet for de pengene vi faktisk bruker i offentlig sektor. Når det gjelder på kort sikt, så har vi også løst den situasjonen som akutt oppstod. Nå vet vi at det er sårbarheter hvis man ikke kommer frem til gode løsninger mellom partene som nå forhandler om den nye kontrakten. Men vi vet altså at vi har en kontrakt fra neste år av, som vi er helt sikre på at Babcock nå kan klare å levere på, og som, de, som det ikke er noen grunn til for oss nå å stille spørsmål ved, om de klarer å levere på. Det er altså ett år frem. Og hvis det da skulle vise seg at dette akselerer, så jobber vi nå med de planene som må være. Det er en vanskelig situasjon. Det er ingen quick fix knyttet til dette. Men det er altså sånn at vi har tatt på alvor de utfordringene som er. Derfor har vi vært tett dialog etter at situasjonen oppstod, nettopp for å ha andre beredskapstiltak. Lysbakken? Da er neste oppfølgingsspørsmål fra Olaug Bollestad. Bollestad. Takk, president. Det er uholdbart at vi har havnet i en situasjon hvor vi har en sviktende luftambulansetjeneste og mulighet for fare for liv og helse. Spesielt er det dramatiske områder hvor alternativet er timevis i bil. Det er regjeringen sitt ansvar, president, ene og alene, å sikre godt luftambulansetilbud i vårt land. Og når flertallet, president, i denne sal delegerer dette ansvaret til foretaket, som i anbud viser at de er villige til å ta risiko, de er villige til å la være og ha risiko- og sårbarhetsanalyser for et så sårbart område som luftambulansetjenesten er når du blir alvorlig syk. Så mitt spørsmål til statsministeren er, president, opplever statsministeren at regjeringen har god politisk styring og kontroll av sykehuset og luftambulansetjenesten gjennom den delegerte foretaksmodellen som nå viser seg ikke fungerer? Statsminister Solberg. President, vi har en situasjon som jeg har sagt både har vært alvorlig og at noen døgn har vært uholdbar på beredskapen. Det betyr selvfølgelig at også helseforetakene er nødt til å se på hvorfor og hvordan de kan forhindre at sånne situasjoner oppstår fremover. Noe av det dreier seg med at de som er leverandører må også sørge for at de har evne til å levere på det selv om de taper. Men den lange avstanden det er mellom en anbudsinngåelse og overgangen til nytt anbud. Det har åpenbart ikke vært til stede her. Og det bør man selvfølgelig være mye tydeligere på, både i anbudsinngåelser og i systemet. Det dreier seg blant annet om sånne ting som hvor lang oppsigelsestid har du?
Hvordan sikrer du det, de som jobber der? Hvordan har du den typen løsninger? Så tror jeg ikke vi skal undersøke at det også foregår noe annet. Det har foregått en betydelig endring for en gruppe som har vært en veldig høytlønt gruppe i Norge, flyvere, hvor det har vært veldig press i det markedet. Det betyr at det er veldig andre lønninger og andre goder nå enn det var tidligere. Det gjør jo også at dette blir enda vanskeligere enn sånn situasjon. Men vi skal ha både læreprosessen, og vi skal sikre god beredskap hele tiden. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av Audun Lysbakken. Lysbakken. President, statsministeren har tidligere forsikret Stortinget om at norske myndigheter ville ha god kontroll på hvem norske soldater skulle trene i sine oppdrag i Syria, Jordan og Irak, i forbindelse med den såkalte Operation Inherent Resolve i Midtøsten. I går så fikk jeg svar fra forsvarsministeren på et skriftlig spørsmål. På spørsmål om regjeringen har informasjon om menneskerettighetsbrudd begått av norsktrente syriske styrker under og eller etter perioden med norsk militær trening, så beskriver forsvarsministeren det han selv kaller en alvorlig episode som involverte en av de norsktrente gruppene. Forsvarsministeren skriver i sitt svar, jeg siterer, «Norske styrker hadde klar instruks om at mulige brudd på menneskerettighetene og krigens folkerett skulle følges opp, og at slike forhold skulle rapporteres i OERs kommandokjede og via Forsvaret til Forsvarsdepartementet. Norske styrker oppdaget en alvorlig episode blant de lokale styrkene i den tidsperioden de var operative.» Når noe sånt kan skje, president, en alvorlig episode som regjeringen beskriver det som selv, mener statsministeren at norske myndigheter har hatt god nok kontroll på hvem som har fått norsk militær trening? Statsminister Solberg. President, i denne saken har alle retningslinjer vært fulgt. Norske soldater stoppet arbeidet øyeblikkelig. Det ble håndtert, det ble rapportert, det ble fulgt alle retningslinjer som var. Det er slik at du kan aldri garantere for at ikke det vil skje sånne ting, men du kan altså sikre at det er en oppfølging og en tydelig løsning av saken når det skjer, og at det rapporteres i linje, sånn at man er overvåkende klar over det som foregår. Men det er altså sånn at uansett hvor du er i krigshandlinger eller andre steder, ja, så er det vanskelig å være 100% sikker. Det er, krig er vondt, krig er vanskelig. Dette er soldater som ble trent for å gå inn i en veldig vanskelig, altså ikke norske soldater, men de man trente, også for vanskelige operasjoner. Og vår jobb og vårt bidrag er jo ofte å bidra til at nettopp stridsregelverk og annet læres opp, følges opp og annet, og at vi håndterer episoder når det skjer, og i denne saken har det skjedd. Lysbakken. President, jeg tviler ikke på at saken har vært korrekt håndtert fra norsk side, men mitt spørsmål handlet om hvem det er vi faktisk samarbeider med i disse krigene i Midtøsten. For grunnen til at flere partier på Stortinget var mot å delta i dette treningsoppdraget, var nettopp frykten for at det ikke ville være mulig å føre tilstrekkelig god kontroll. Kanskje også at Norge selv ikke var tilstrekkelig inne i den amerikanskledde utvelgelsesprosessen, til at vi kunne vite at dette var styrker vi kunne stå inne for å samarbeide med. Og når regjeringen da selv beskriver dette som en alvorlig episode, så er det, mener jeg, naturlig å be statsministeren svare på akkurat det. Mener statsministeren at Norge har hatt, og har, for operasjonen fortsetter jo, god nok kontroll på hvem det er vi faktisk samarbeider med? Akkurat denne operasjonen fortsetter jo ikke. Det mandatet og alt er jo endret i form av at vi ikke lenger driver den typen opptrening, men vi driver opptrening i Irak. Bare for å understreke det, dette er en av de tingene vi har avsluttet, fordi vi mener da at situasjonen har endret seg betydelig knyttet til dette. Så er det sånn at ingen av oss har gitt inntrykk av at vi alltid i sånne situasjoner kommer til å møte og trene folk som har samme både menneskesyn, internasjonal rettssyn, ja, med forpliktelser. Det er jo en del av det vi har med oss for å lære vekk, som en del av hele treningsoppleggene vi har når vi er ute. Men det vil kunne skje episoder,
denne episoden har vært håndtert riktig, dette ble stoppet, dette ble håndtert, og det ble rapportert rundt. Det var klaret i at norske soldater kunne ikke fortsette å trene uten at den situasjonen vi opplevde da ble løst. Og det ble løst. Vi er i situasjoner, og skal du slå tilbake inn en terrororganisasjon som ISIL, så må du også alliere deg, ikke minst med de som kan skape, som har røtter i de områdene. Vi kan selvfølgelig si at vi ikke skal gjøre sånne ting, og håpe at noen andre sikrer det. Jeg tror vi har gitt en merverdi i det vi har gjort. Ønsker Lysbakken i replikk? Lysbakken. President, 2. mai så holdt forsvarsministeren en redegjørelse i Stortinget om nettopp dette, den norske innsatsen i kampen mot ISIL, og ikke minst treningsoppdraget. Alt det som fra regjeringens side var positivt med dette oppdraget, var med i den åpne redegjørelsen. Denne alvorlige episoden, altså det som kan være negativt for regjeringen i denne saken, var ikke med. Og kommer altså først fram etter at det er stilt spørsmål om det. Er statsministeren enig i at opplysningen om denne alvorlige episoden burde vært inkludert i redegjørelsen 2. mai? Statsminister Solberg. President, hvis vi hadde hatt en episode hvor det var brudd på de retningslinjene vi har for hvordan våre soldater håndterte ting, så ville det vært naturlig å sagt det til Stortinget i en sånn redegjørelse. Det er det ikke i denne saken. Våre soldater har håndtert dette på den helt korrekte måten, i tråd med de retningslinjer, i tråd med den resolusjonen som er, og det ble håndtert. Da er det ikke nødvendigvis naturlig at dette skulle rapporteres inn for Stortinget. Lysbakken. President, det synes jeg er en veldig spesiell uttalelse. Jeg tror alle forstår at disse opplysningene er viktige for Stortingets mulighet til å få en opplyst debatt om dette. Men la meg da gå videre, fordi Klassekampen beskrev 20. april etter et intervju med det som skulle være en lokal kommandant i Syria, at norsk trente styrker skulle ha deltatt i kamphandlinger mot andre enn ISIL, noe som i så fall ville være et klart brudd på de retningslinjene statsministeren og regjeringen tidligere presentert for Stortinget. Kan statsministeren nå bekrefte eller avkrefte at norsk trente styrker i den perioden den norske treningen foregikk, har deltatt i krigshandlinger mot andre enn ISIL? Statsminister Solberg. President, jeg svarte på noen av de oppslagene i forrige spørretime, og det er tydelig og klart en ting. Det er at norske soldater har et mandat til ikke å delta i krigshandlinger. De skal monitorere, de skal følge, og så har de rett til selvbeskyttelse. Retten til selvbeskyttelse vil uansett også gjelde om andre angriper enn de du egentlig har som mål å trene for å slåss mot. Så i den grad man blir beskyttet, altså blir beskutt eller angrepet av andre, så har man retten til selvbeskyttelse i sånne situasjoner uansett. Lysbakken. President, det var ikke det jeg spurte om, men hvem de norsktrente styrkene har kjempet mot. Og da kan jeg friske opp statsministerens hukommelse, for det er riktig at hun har snakket om dette i spørretimen før. Det var 18. april. Da sa hun, jeg siterer, de opplysninger som i dag er fremkommet er hva disse styrkene har gjort etter at Norge har avsluttet sitt oppdrag og ikke lenger har deltatt med trening på dette, fordi vi territorielt har slått tilbake IS, sitat slutt. Men så kom det et nytt oppslag i Klassekampen 2 dager etterpå, der påstanden altså er at norsktrente syriske styrker har kjempet mot andre enn ISIL i den perioden treningen pågikk. Så da er spørsmålet om det statsministeren sa i Stortinget 18. april var riktig, og det som stod i Klassekampen 20. april var feil. Statsminister Solberg. President, dette er på et detaljnivå som jeg mener at i tråd med det som er grunnlaget for muntlig spørretime, det er ikke nødvendig at en statsminister skal kunne svare på, rett og slett for det her og nå. I forrige spørretime så svarte jeg på et medieoppslag som var knyttet til det, og den handlingen som var snakket om var etter. Og hvis spørreren vil ha svar på detaljert dette, så må vi ha muligheten til å gå igjennom. Jeg minner om at grunnlaget for muntlig spørretime er, i den instruksen som ligger til grunn, er at man skal være på overordnete spørsmål. Hvis man går ned i detaljer, så står alltid en statsråd eller en statsminister i fare for å si ting som er feil, og i ettertid da heller ikke kan stilles til samme ansvar for det. Så jeg tror at dette må vi gi et oppfølgende spørsmål på, i tråd med det som er basisen for det. Vi går da videre til neste hovedspørsmål, som stilles av Knut Arild Hareide. Hareide.
Gode president, på søndag så hadde VG en forside som gjorde sterkt inntrykk. Det var en sjokkerende, men viktig forside som viste det sanne ansiktet til krigen i Jemen. Vi så den akutt underernærte og utmagret Aisha. Hun er et av 400 000 barn i samme situasjon. Og hvert tiende minutt dør et barn i Jemen. 80% av innbyggerne er helt avhengig av humanitær hjelp for å overleve. FN har kalt det for verdens verste humanitære krise. Det er også på mange måter en glemt krise. Derfor har en i alt for liten grad makten å mobilisere til hjelp fra omverdenen i nettopp den situasjonen vi ser nå. I begynnelsen av 2018 så anslo FN at de trengte 3 milliarder dollar for å øke mathjelpen til landet. En har dessverre ikke engang klart å samle inn halvparten så langt. Regjeringen har lagt inn en viss økning i humanitær bistand til Jemen i revidert budsjett. Det er bra, men det er dessverre ikke nok, president. KrF mener Norge kan og bør yte mer for å redde liv i denne ufattelige krisen. Og mitt spørsmål til statsministeren er regjeringen villig til å nettopp se på muligheten for å øke den humanitære bistanden til Jemen, gitt den alvorlige situasjonen vi nå ser, og gitt også det underbehovet som er påvist nettopp, der FN har bedt om 3 milliarder, men nå fått inn under halvparten av det. Statsminister Solberg. President, jeg er helt enig i at situasjonen i Jemen er forferdelig. Det er en situasjon hvor mennesker opplever mangel på tilgang på helt grunnleggende ting. Det er også en stor utfordring å få hjelp inn i de områdene som er sterkest rammet og under mest beskyttning. Derfor er det både et spørsmål om å ha nok hjelp, og det er et spørsmål om å ha tilgang til og mulighet for å komme inn. Derfor er det viktig å få både korridorer for å få humanitær hjelp inn til områder, men det er også viktig å få mer penger. Som også representanten Hareide sier, så har regjeringen bidratt med mer i revidert nasjonalbudsjett. Utfordringen i verden i dag er at det er for lite oppfølging på humanitær hjelp generelt i verden. Og selvfølgelig sånn at regjeringen er åpen for å gi mer penger til Jemen etter hvert som utviklingen er. Men først og fremst er det også viktig at vi sørger for å mobilisere enda flere av de store giverne til å kunne bidra til å gjøre noe, og at presset legges både på Saudi-Arabia og Iran for å sikre at vi får mindre krigshandlinger, mer humanitær hjelp og finner til frem en politisk løsning i Jemen. Hareide? God president, jeg takker for det gode svaret. Jeg er enig, det er viktig at vi er med på å bidra enda mer, men også at vi legger et større press, ikke minst på de som kan reelt sett bidra til en endring. Men nettopp i denne konflikten så er humanitær hjelp veldig viktig. Så er det også sånn at det er dokumentert grove brudd på folkeretten fra alle sider i denne konflikten. Det er angrep på sykehus, hindring av humanitær hjelp, og det er drap av sivile. Og alle krigførende parter er skyldige i grove forbrytelser mot barn i denne konflikten. Krigshandlingene er blant annet mulig fordi land selger militært materiell til de krigende partene. Og Norge tjener penger på salg av militært utstyr til de krigførende partene. KrF krever nettopp en stans i all eksport av forsvarsmateriell og flerbruksvare til land i den saudiledede koalisjonen. Og mitt spørsmål er regjeringen villig til å stanse eksporten av forsvarsmateriell til de som kriger i Jemen? Statsminister Solberg. President, det er jo slik at disse spørsmålene behandles jo Stortinget hvert eneste år, og der har vi jo redegjort ganske grunnig for hva slags type materiell. Det er ikke åpent for eksempel for salg av våpen eller ammunisjon til Saudi-Arabia, som er et av de landene som bidrar i krigen der. Det er åpnet for annet materiell, altså såkalt B-våpen. Det var en periode under den rød-grønne regjeringen at det var åpent for salg av A-materiell til flere av landene, men vi er også bekymret for det, og vi passer på at vi ikke selger det som da er direkte krigførende våpen. Det er en del annet støttemateriale som er det. Og fra 19. desember 2017 så suspenderte jo vi gyldige lisenser for A-materiell til de Forente Arabiske Emiratene.
Nye eksportlisenser av A-materiell til de forente arabiske emiratene vil i denne situasjonen heller ikke komme til å bli innvilget fra den norske regjeringen. Og så er terskelen for å avslå lisenser for B-materiell og flerbruksvarer til militær bruk til land som deltar i militære operasjoner i Jemen allerede senket. Så vi har altså gjort endringer knyttet til det. God president, takk på ny for svaret. Jeg viser jo til at Tyskland nå har valgt å stoppe sin våpeneksport til land som kriger i Jemen. Og dette blir på mange måter hvilken land er det Norge ønsker å være? Hva verdier er det vi står for? Og hva signal er det Norge skal sende? Så hører jeg jo nettopp den endringen som har skjedd, men fortsatt så bidrar vi inn med våpen i, til de krigførende partene. Og dermed så mener jeg vi havner både på feil side av historien, og vi bidrar ikke med det vi kan gjøre inn i den situasjonen er her. Og jeg tror også det er sånn at folk flest har problemer å forstå at nettopp ikke norske folkevalgte velger å stanse våpenhandel her. Så jeg spør igjen, vil regjeringen se på muligheten til å sette foten ned og hindre at norsk krigsutstyr blir tatt i bruk i nettopp denne konflikten? Statsminister Solberg. President, jeg har lyst til å bare problematisere ordet våpen. For det er altså ikke det Norge har solgt til for eksempel Saudi-Arabia. Vi har ikke eksportlisens for våpen og ammunisjon. Det er såkalt flerbruksmateriell, som er altså støttemateriell til, som også kan brukes av sivile formål, men også brukes i forsvarsformål, som er solgt også. Og der har vi også senket grensen til samtidig disse landene. Og det gjør vi ved at vi vurderer dette, sånn at vi skal sørge for at ikke ting å sikre at vi ikke eksporterer forbruk nettopp til Jemen. Men det er viktig å understreke at det, selv om det er en lang rekke flere leveranser som står på eksportlisenssystemet, fordi det kan brukes i tilknytning til, til militær bruk, men det er i utgangspunktet altså ikke våpen. Neste hovedspørsmål er fra Per Espen Stoknes. Representanten er ikke til stede i salen, så vi går da videre til neste hovedspørsmål, som er fra Bjørnar Moxnes. Representanten er ikke til stede i salen, så vi går da videre til neste hovedspørsmål, som er fra representanten Terje Aasland. Aasland, vær så god. Takk for det, president. For Arbeiderpartiet er et velorganisert arbeidsliv og et samfunn med små sosiale og økonomiske forskjeller av største betydning. Og vi mener det er helt avgjørende for vår tillit til hverandre, til myndighetene og selve grunnsteinen i den norske modellen. Denne grunnsteinen er utfordret. Forskjellene øker mellom de som har mye og de som har lite. Og president, regjeringen har ikke til hensikt å stoppe dette. Nå skal noen titalls millioner kroner spares, norske arbeidsfolks trygghet skal offres, til fordel for storkapitalens krav. Regjeringen viser sitt sanne ansikt som rederne og storkapitalens ukritiske og varmeste forsvarere. Fordi, president, vanlige folk har mindre verdi i vurderingsgrunnlaget når regjeringen har vurdert kravet fra Color Line om anledningen til å sette 700 norske sjøfolk på land. Det er verdt å merke seg at det er ingenting i regelverket som tilsier at det å stoppe med 700 er der en ender. Tvert om, regelendringen legger ingen begrensninger på rederiet. 700 norske sjøfolk parkert på land kan bare være en start på det vi vil se i fremtiden. Det som virkelig er provoserende, president, er at når næringsministeren fremhever hvor generøs støtteordningen til sjøfolket er med hele 2 milliarder kroner, men han unnlater å nevne hvor generøse storsamfunnet faktisk er mot rederne og rederiene gjennom særdeles gunstige skatte- og støtteordninger, og som langt overstiger støtteordningen til sjøfolk. Det blir ganske ille, president, å høre da næringsministeren altså argumentere sterkt for å skvise noen av de som jobber ombord ut av en ordning for å spare noen millioner kroner. Hvor lenge vil vanlige folk stille opp for rederne med en slik holdning, president? Jeg tror legitimiteten til dette kan falle i forbindelse med sjøfolka. I spørretimen 18. april sier statsministeren «Dette har ikke dreid seg om penger, det har dreid seg om arbeidsplasser». Og derfor, president, er mitt spørsmål til statsministeren «Er statsministeren nå uenig med næringsministeren i at det er viktig å få satt norske sjøfolk på land som en god salderingspost på statsbudsjettet?» Statsminister Solberg. President,
Det var et fargerikt bilde som ble tegnet innledningsvis i dette spørsmålet av regjeringens hensikter og annet. Jeg trodde vi var forbi det bildet at vi tillærer andre partier hensikter etter tidligere debatter. Denne regjeringen her har vært opptatt nettopp av å skape flere arbeidsplasser. Største utfordringen for ulikhet i vårt samfunn er ulikheten mellom de som står utenfor arbeidslivet og de som er i arbeidslivet. Derfor er det ekstremt viktig for denne regjeringen å gjøre noe vi ikke klarte sist gang det var vekst i norsk økonomi. Den gangen Arbeiderpartiet skryter over hvor mange jobber de skapte, nemlig sørge for at flere som står utenfor arbeidslivet kommer inn i arbeidslivet. Det er til en parentes til innledningen av det som ble sagt, som jeg synes var en grov karikering av hva regjeringen mener å stå for. En regjering som har gjort mer på inkludering, mer på å satse på de fattigste i Norge, mer på å sikre at skolevesenet vårt blir bedre og mer tilgjengelig for at barn skal kunne komme inn og klare seg og skape bedre sosial mobilitet. Når det da gjelder spørsmålet knyttet til Color Line og knyttet til ordningen med fartsområder, så er jo dette en del av oppfølgingen av et partssammensatt utvalg, hvor vi altså har gjennomført alle de positive sidene av dette. Vi har gjennomført alle plussene i dette, som blant annet innebærer at vi nå bruker 400 millioner kroner mer på ordningen knyttet til sysselsetting av sjøfolk og bidra til å subsidiere deres arbeid for å gi konkurransedyktige betingelser knyttet til det. I den sammenhengen var det en helt klar og tydelig diskusjon om spørsmålet om å flytte Color Lines, hele Color Lines aktivitet ut av Norge ved å plassere seg for eksempel inn til Danmark. Der stod 2300 arbeidsplasser knyttet til dette i de overslagene i Norge i fare. Og vi har sett andre selskaper som tidligere har gjort nettopp dette fordi de ikke har følt at de har fått gode nok ordninger. Vi har derfor valgt å gå videre med spørsmålet knyttet til å berge flere arbeidsplasser i Norge for å sørge for at vi har også denne ferjevirksomheten med utgangspunkt og hovedkontor i Norge. Aasland? Ja, president, jeg er meget forundret over statsministerens selvsikkerhet i denne saken. Tallgrunnlaget er ikke oppdatert. De bygger på beslutningen tilbake fra 2014, og hvor forutsetningen er vesentlig endret i ettertid. Og det som virkelig er spesielt, president, er at regjeringen foretar skreddersøm for kun ett rederi. Kun ett rederi. En skreddersøm altså som gjøres uten et oppdatert tall- og faktagrunnlag. Og president, det er både spesielt og underlig at endringen gjennomføres. Når vi så sent som i går kveld kunne lese på nrk.no at næringsministeren ikke ville avvise at Color Line ikke lenger ville tjene penger på å flytte. I beste fall så har regjeringen argumentert mot bedre viten. I verste fall så har regjeringen utvilsomt medført betydelig usikkerhet i tilknytning til Stortingets behandling av denne saken sist mandag. Mener statsministeren at det er betryggende nå at regjeringen fatter en beslutning med såpass omfattende konsekvenser uten at tallet er oppdatert og konsekvensene for rederiet bedre utredet? Statsminister Solberg. President, det er en inkonsekvens fra spørreren når han sier at vi kan ikke ta utgangspunkt i ett selskap og så argumentere bare med det ene selskapets egen kostnadsoversikt og annet. Vårt utgangspunkt som regjering er ikke å ta et øyeblikksbilde av hvordan situasjonen er. For øyeblikket har vi en lavere kronekurs enn vi hadde i 2014. Vi har forbedret mange andre økonomiske rammebetingelser for næringslivet under denne regjeringen. Det gjør jo at drift på mange områder blir bedre. Men vi har altså da sett at det vi gjorde i forbindelse med fartsområdet, hvor vi utvidet ordninger og gjorde forbedringer for norske sjøfolk på enkelte områder, på dette området dreier seg om å sikre flere arbeidsplasser i Norge. Det er tillatt å være fullstendig uenig i den vurderingen, men det er altså ikke en vurdering av at vi løper redernes løp, eller at vi driter i, unnskyld at jeg sier det, president, men at vi ikke bryr oss om i de rammevilkårene som folk har i Norge. Tvert imot er vi opptatt av det. Derfor har vi vært opptatt av at det er bra å sikre stabiliteten rundt dette selskapet med gode rammebetingelser. Aasland? Ja, president, jeg understreker at inkonsekvensen i denne saken kommer ikke fra spørreren, men fra regjeringen. Og når Stortinget behandlet denne saken på mandag, så var det veldig tydelig at næringsministeren ikke hadde et oppdatert kunnskap på sakens fakta. Han manglet oppdatert faktagrunnlag. Han visste ingenting om habiliteten til dem som utarbeidet deler av beslutningsgrunnlaget tilbake igjen i 2014. Vi ville vite noe mer om rammebetingelsen for utenriksferie med ruter til havner utenfor Norden som står registrert i Nord. Vi ville vite noe om regjeringens vurdering av hvilke rammevilkår som gjelder mellom Nord, NIS og DIS og andre internasjonale registre. Ja, sånn kunne jeg holdt på, president. Men vi fikk altså ingen svar fra næringsministeren i denne saken, som på noen som helst måte gjorde beslutningsgrunnlaget trygt.
Har statsministeren en forståelse av at næringsministeren fremstår som betydelig svekka og med mindre tillit når han ikke kan svare ut slike relevante spørsmål i en sak som kan ende med at mer enn 700 norske sjøfolk mister jobben og dermed tryggheten? Statsminister Erna Solberg. Det vi da gjør med dette er å sikre nettopp sjøfolkene på disse båtene ved at med de endringene vi totalt har gjort, mens de som da har restaurant, butikk, kjøkken, hotelldrift innenfor det, sannsynligvis da ikke vil fortsatt være norske ansatte i den, med den ordningen som er. Men i tillegg sikrer vi jo da alle de støttefunksjonene som er knyttet til land, det å ha driften fra dette selskapet, og det har altså konsekvenser. Jeg skjønner at Arbeiderpartiet er opptatt av at de skal sikre disse jobbene, men kanskje som resultat vil oppleve at alle jobbene forsvinner. Det er en risiko Arbeiderpartiet får da vurdere selv på sitt side på å ta ansvar for. Arbeiderpartiet har brukt opp sitt. Da tillater vi, fordi tiden tillater det, at representanten Aasland får en oppfølgingsspørsmål. Tusen takk for det, president. Fordi jeg synes det er viktig å få avklart at vi er opptatt av i Arbeiderpartiet en komplett maritim klynge, inkludert de som jobber ombord i ferjene. Og det er også flertall i Stortinget. Og flertall i Stortinget var sist mandag veldig bekymret for at det tallgrunnlaget som regjeringen baserer sin beslutning på, er utdatert og ikke oppdatert. Derfor var det en veldig klar flertallsmerknad når vi behandlet denne saken om at den ønsket at regjeringen skulle gå gjennom dette grunnlaget, vurdere tallgrunnlaget, ha kontakt med Color Line om behovet og så videre, og så legge fram disse resultatene for Stortinget. Vi spurte næringsministeren gjentatte ganger, president, om det han ville forsikre oss om at vi fikk dette forelagt for Stortinget før regjeringen fatter en beslutning som ender med en forskriftsendring som gjør at Color Line kan flagge fra nord til NIS. Vi fikk ikke noe svar, selv om det er flertallets klare forutsetning. Jeg spør derfor statsministeren om hun kan forsikre nå Stortinget om at regjeringen vil følge opp stortingsflertallets klare forutsetning om at det tas en samlet gjennomgang av forutsetningen som ble lagt til grunn for den varslede endringen av fartsområdeforskriften for utenriksferger og legge frem resultatet av dette for Stortinget før eventuelle endringer gjennomføres. Statsminister Solberg. President, vårt utgangspunkt er at vi som en mindretalsregjering alltid vil følge opp forslagene som gjøres i Stortinget og komme tilbake inn med de utredningene og annet som gjør. Det er mulig man stiller også for langtgående krav til å gå inn i et enkelt sak og et enkelt spørsmål knyttet til det som er et viktig prinsipp. Men la meg understreke en ting. Det som er viktig i årene fremover, og det er å sørge for at vi har en helhetlig maritim klynge. Denne regjeringen har jo blant annet sikret dette ved å bruke mer innovasjon og nyskapningsmidler knyttet til å utvikle mer teknologi, sørge for at vi har gode ordninger. Vi mener at de endringene vi har gjort, både i ordningen for sjøfolk og kompensasjonen for lønnen deres, men også de skattereglene som er en viktig del av det. Med det innledende spørsmålet fra representanten hørtes ut som Arbeiderpartiet hadde nå angret seg på at de etter hvert snudde og var med på at vi skulle sikre båter gjennom et godt skatteregelverk. Det håper jeg bare var en retorisk forsøk på en perle og ikke en reelt standpunkt fra Arbeiderpartiet. Neste oppfølgingsspørsmål er fra Per Olaf Lundteigen. President, for Senterpartiet så er det grunnleggende viktig at også arbeidsmebrene i samfunnet, de som holder Norge i gang hver dag med praktisk arbeid, får del i reallønnsutviklingen. Men norske lønns- og arbeidsvilkår er under sterkt press nedover for disse arbeidsfolka. For sjøfolk har det vært situasjonen lenge. Det norske fellesskapet gir store økonomiske ytelser til rederiene for å sikre norsk virksomhet og norske ansatte. Sånn må det være, mener Senterpartiet. Norge uten skipsfart er ikke Norge. Senterpartiet arbeider for en samfunnskontrakt mellom rederi, sjøfolk og det norske samfunnet til beste for alle. Nettolønnsordningen er en nødvendig del av det. Dersom regjeringen endrer fartsområdeforskriften for utenriksferger, kan Color Line bytte bort nettolønnsordningen for norske sjøfolk med billigere utenlandske sjøfolk på de to fergene som går mellom Oslo og Kiel. Kristelig Folkepartis Reiten sa 28. mai, citat, «Ikke poeng for KrF å gjennomføre endringer i regelverket for å redusere statens utgifter til refusjonsordningen for sjøfolk», citat, slutt. Er statsministeren enig med Kristelig Folkeparti? Statsminister Solberg?
Først vil jeg få lov å si at jeg er glad for at Senterpartiet står på det standpunktet som de også hadde den gangen jeg sammen med Gudmund Redestad laget det første skatteregimet for rederiene, fordi vi nettopp hadde en tanke om at du må ha en helhetlig system altså helhetlig system som gjør at du får hele klyngen til stede. Og det er klart at det også var viktig for at vi skulle ha norske arbeidsplasser. Nettolønnsordningen er en viktig del av det. Derfor har vi utvidet nettolønnsordningen til at flere grupper har kommet inn i det. Men det er av og til et valg hvor du kan bli stående mellom spørsmålet. Hvis vi sier at vi skal ha akkurat sånne regler i Norge, så tror vi at vi berger noen arbeidsplasser. Men i faktum så taper vi mange flere. For det at man da flytter virksomheten ut av landet. Derfor så er det det som egentlig i den dimensjonen regjeringen står i, spørsmålet om faren for at også Color Line, som andre selskaper har gjort før, flytter ut av å ha resten av aktiviteten sin basert i Norge. Neste hovedspørsmål er fra Bjørnar Moxnes. Moxnes, vær så god. President, i går så besøkte jeg akuttmedisinsk klinikk på sykehuset i Tromsø. Beskjeden derfra var klar. Krisen er ikke over, og det er flaks at ikke liv har gått tapt. For noen år siden så satte et vulkanutbrudd store deler av befolkningen askefast. Nå er befolkningen anbudsfast. Og dagens krise skyldes ikke vulkanutbrudd eller naturkrefter, det skyldes politiske tiltak og vedtak, en anbudspolitikk som statsministeren og helseministeren står for. Og vi risikerer at tjenesten kan kollapse over sommeren. For 3 år siden foreslo akuttutvalget i en rapport som regjeringen mottok at offentlig drift av tjenesten bør utredes. Det har nå Høyre åpnet for, og det er veldig bra. Men så har jo Solberg tidligere i dag gjentatte ganger sagt at tjenesten har vært på anbudssiden 1988, og at det har fungert fint. Men det hun glemmer å si er at det har vært den samme operatøren i 25 år. Det er først når vi får den virkelig store testen på anbudsregimet, og den testen den stryker regimet på. Det som er i ferd med å skje er det som akuttutvalget advarte mot, nemlig sitat: operatørbytte ved nye kontrakter bryter en god samhandling som er opparbeidet mellom operatør og helseforetak gjennom flere år. Sitat slutt. I går så la AP og KrF fram forslag til hvordan regjeringen bør løse krisen etter deres syn. Jeg lurer på om regjeringen, ja eller nei, er villig til å gå enten i forhandlinger med Babcock, som disse partiene foreslår, eller gå inn for en ny anbudsprosess med krav om virksomhetsoverdragelse. Statsminister Solberg. President, da helseministeren redegjorde i Stortinget i forrige uke, så var han ganske tydelig på spørsmålet om ny anbudsprosess. Det vil være et brudd som vil være dyrt å bruke, betyr at penger som vi skulle bruke til å behandle pasienter for, brukes da til å betale ut et anbud som man ikke har misligholdt, fordi at det anbudet faktisk skjer fra neste sommer av. Det er altså ikke noe grunnlag i dette utgangspunktet for å si opp noen anbud, etter vår mening, knyttet til Babcock. At vi går i forhandlinger og diskusjoner, det regjeringen gjør, er jo å sørge for at nå å sette tydelige krav til helseforetakene om å levere både på kortsiktige hjelpetiltak, som gjør at vi kan levere på en tjeneste som er god og sikker for folk i hele landet, men særlig viktig i Nord-Norge. Det andre er jo å jobbe med alle planer for hvordan vi skal håndtere en forverret situasjon hvis den skulle oppstå. Samtidig er det jo slik at man nå er i forhandlinger mellom flyverne og overtagende selskap, som jo gjør at vi får se også hvilke løsninger som kommer ut av det. Jeg forstår at det nå er gitt tilbud til alle flyverne om ansettelse, og så vil det være forhandlinger knyttet til dette spørsmålet. Da håper jeg at vi klarer å finne en løsning på den langsiktige biten, men vi jobber jo med alle planer for å sikre oss mot den kortsiktige, altså mot at ting også skulle forverre seg før den nye anbudet trer i kraft.
Det som først og fremst er utfordringen, er jo den operatøren som har i dag noe ikke klarer å levere den tjenesten som de skal levere, og som de er forpliktet til å levere. Når det gjelder spørsmålet om å utrede det, så har altså Høyre sagt i Stortinget at vi er åpne for det. Jeg kan ikke kommentere en innstilling som ikke er avgitt fra komiteen, men jeg forstår at det også kommer noen kanskje føringer fra noen i Stortinget knyttet til den. Det vil vi selvfølgelig også følge opp. Moxnes? Ja, det var et tydelig svar på at ikke regjeringspartiene kommer til å gi flertall til AP og KrF sine forslag, om jeg forstår Solberg rett. Det kan hun jo rette opp eventuelt i svaret sitt. Så er det rart at Solberg har tiltro til at selskapet Babcock kommer til å ta over på en god måte 1. juli neste år, fordi selskapet er jo ikke et opprettet og godkjent norsk flyselskap. De har enda ikke folk, hangarer, flymaskiner, norske erfaringer, godkjente piloter, etablerte samarbeidsrelasjoner med helsevesenet. Hvordan tror Solberg at Babcock, som per dags dato er ribba for troverdighet, både folkelig, faglig og støttepolitisk, kan bli trodd på at de er, som de selv sier, i rute når de fullstendig mangler organisasjon, kompetanse og strukturer, bare ett år før de skal være fullt operative med ansvar for hele det norske ambulanseflyoperasjonen? Statsminister Solberg? President, jeg skjønner at den situasjonen som er vanskelig, og den må vi håndtere sånn som det er nå. Men Rødts agenda her er jo noe helt annet. Rødts agenda er jo et generelt angrep på anbudsregimet, og derfor å mistenkeliggjøre at noen som har levert et anbud, som blir kvalitativt blitt vurdert som at de kan levere på dette, og som faktisk leverer denne typen tjenester i mange land rundt omkring i verden, ikke skulle være i stand til å levere det i Norge neste år, det blir i alle fall en posisjon som jeg mener for oss som tar ansvar for også at vi skal være ryddige som politikere i forhold til de regler og prosesser vi har, at vi ikke kan gå inn på. Det er også sånn at dette er et selskap som har erfaring fra å levere denne typen tjenester. De har vunnet et anbud. Det er det selskapet som har anbud i dag, som ikke klarer å levere på sitt anbud, og derfor er vi i en alvorlig situasjon som vi altså håndterer. Moxnes? Det er jo Høyre som setter anbudsregime over enkeltmenneske, mens vi ser at anbud kan fungere for å, la oss si, bygge et hus, men ikke for å drive en tjeneste som er samfunnskritisk, og hvor altså anbudsprosessen gjør at piloter, teknikere og mekanikere slutter, som er kompetansefelt avhengig av, for å kunne drive tjenesten over sommeren. Så her må Høyre legge vekk skylappene sine og heller finne praktiske løsninger som kan redde tjenesten over sommeren. Så er det ikke sånn at det å holde seg til Babcock og fortsette med ekstratiltakene er gratis. Etter hva vi har fått opplyst, så vil vi, basert på tallene så langt, hvis det videreføres frem til overtakelsen 1. juli neste år, bruke over 100 millioner kroner på disse ekstratiltakene, før da Babcock tar over, som da skal ta over med færre piloter og færre fly enn det vi har hatt med lufttransport. Så hva vil bli den endelige beregnet prislappen på ekstratiltakene fra regjeringens side for å berge dette her? President, jeg mener at det ikke er prislappen på ekstra tiltak som er viktig i denne sammenhengen. Det er faktisk at vi gir en god beredskap til folk som trenger dette. Vi er i en situasjon hvor en leverandør ikke klarer å levere på det anbudet de har, inneværende anbudet de har. Da setter vi i gang tiltak for det vi ikke setter anbud eller juristen foran mennesker. Vi nettopp setter inn andre tiltak for å sikre at vi har gode tjenester i den perioden ikke tjenesteleverandøren faktisk gjennomfører det. Det er derfor dette også da koster på kort sikt mer. Vi har sagt vi skal være med på å vurdere denne spørsmålet om offentlig drevet virksomhet, men det er ikke sikkert at det offentlige kommer til å være helseforetakenes primæroppgave å drive et flyselskap, drive servicefunksjoner knyttet til dette. Det vil nok helt sikkert, uansett hvordan du skulle organisere det i det offentlige, være betydelige deler av dette som ville vært på anbud for å gå til de fagmiljøene som kan gjøre dette på en god måte. Det er nemlig slik at jeg tror at vi får best helsetjenester ved at helsetjenesten også sørger for at de er best på det som er kjerneoppgaven sin, nemlig å behandle pasienter. Den muntlige spørretimen er nå omme, og vi går til sak 2, ordinær spørretime. Det blir noen endringer i den oppsatte spørsmålslisten, og presidenten viser den sammenheng til den elektroniske spørsmålslisten i salappen.
Ordinær spørretime. Første spørsmål fra representanten Sigbjørn Gjelsvik til finansministeren. Spørsmålet besvares av kunnskaps- og integreringsministeren på vegne av finansministeren som er bortreist. Gjelsvik. Gjelsvik, vær så god. President, EU-kommisjonen har foreslått at godkjenning av og tilsyn med visse typer foretak og produkt overføres fra nasjonalt nivå til EU sitt finanstilsyn for verdipapir, ESMA. Rapportering av alle transaksjoner i noterte verdipapir og derivater skal flyttes fra nasjonale tilsynsmyndigheter til ESMA. Hvordan vurderer regjeringen rekkevidden og konsekvensen av de forslagene dersom de vedtas, blant annet for norsk suverenitet? Sanner. Statsråd Sanner. President, Norges tilknytning til de europeiske finanstilsynsbyråene for bank, forsikring, verdipapir, EBA, ESMA og EIOPA ble iverksatt ved beslutning i EØS-komiteen i september 2016. Beslutningene gjennomførte den politiske enigheten mellom EU og EFTA om tilknytning fra oktober 2014. Finanstilsynet deltar fullt ut som medlem i tilsynsorganene, men uten stemmerett. Vår erfaring med Finanstilsynets deltakelse i de tre organene er god. EUs finanstilsynssystem ble etablert i 2011 som ledd i styrkingen av reguleringen og tilsyn på finansmarkedet etter finanskrisen i 2008. EU-kommisjonen foreslo i september 2017 endringer i sitt finanstilsynssystem, som det pekes på i spørsmålet, innebærer noen av forslagene at ESMA skal godkjenne og føre tilsyn med enkelte nye typer foretak og produkter, hvor det er et vesentlig grensekryssende element. Kommisjonen har også foreslått andre endringer. Det er etter det jeg er kjent med, omfattende diskusjon av forslaget i rådet og parlamentet. Det er derfor grunn til å presisere at forslagene ikke er ferdigbehandlet, og at vi foreløpig ikke vet hva EU eventuelt vil vedta av endringer. Som finansministeren opplyste i spørretimen 9. mai i år, gir vi fra norsk side innspill i diskusjonen i EU om forslagene til endringene for finanstilsynsbyråene. Vi påpeker særlig at det er viktig å bevare den balanserte løsningen vi nå har for EØS-EFTA-landenes deltakelse. Felles europeisk koordinering, slik at regelverket praktiseres mest mulig likt i EØS-markedet, er positivt. Viktige tilsyn tilsier at tilsynet med finansmarkedene primært bør forankres nasjonalt, hvor kunnskapen om markedet er størst. Det kan samtidig være fordeler ved sentralisering av enkelte oppgaver. Forslagene om overføring av ansvaret for godkjenning og tilsyn fra nasjonalt nivå til EU-nivå gjelder en begrenset del av de nasjonale finanstilsynenes ansvarsområde. Vi vil videreføre gode løsninger for norsk tilknytning til de europeiske finanstilsynene. Vi kan ikke fristille oss fra den utviklingen som skjer på finansområdet i EU. For å legge til rette for et velfungerende norsk finans- og kapitalmarked, må vi derfor finne løsninger innenfor EØS som legger til rette for norsk deltakelse i tilsyns organene innenfor våre rettslige rammer. Finansministeren gir i møter med sine kolleger i EU uttrykk for disse synspunktene. Regjeringen vil fortsette å fremme norske synspunkter i den pågående revisjonen. Gjelsvik. President, det som Stortinget gjorde for to år siden var å legge norsk finanstilsyn inn under EU sine beslutninger, og nå ligger det for forslag fra EU-kommisjonen å utvide myndigheten til EU sitt finanstilsyn på nye områder. Så sier statsråden her at det er viktig å ivareta nasjonal rådrett på en del områder, men det kan være fornuftig å avgi suverenitet på noen områder, og da vil jeg be statsråden om å konkretisere hva han legger i det, på hva slags område det gjelder, og konkret det som jeg stilte spørsmål om. På de områder som gjelder godkjenning av og tilsyn med visse foretak og produkt, mener en fra norsk side at det er fornuftig at det er den kompetansen blir lagt til EU, at det ikke er Norge som fortsatt skal gjøre det, og tilsvarende at rapportering skal gå til EU sitt finanstilsyn, og ikke til det norske finanstilsynet. Statsråd Sanner. President, representanten har et veldig ensidig syn i denne saken og ensidig vektlegging.
Det er viktig at vi også har det store perspektivet, både hvorfor denne reguleringen har kommet på plass, nemlig kjølvannet av finanskrisen, behovet for mer koordinering på tilsynsoppgavene der du har grensekryssende oppgaver, men også hensynet til norsk finansmarked, som også må kunne være en del av det europeiske markedet. Så mener jeg at det vil være helt feil å gå inn i en polemikk nå, eller konkretisering av forslaget fra EU, fordi at vi vet ikke hva det forslaget til syvende og sist kommer til å bli. Men som jeg har gitt uttrykk for, vi er positive til felles europeisk koordinering, men vi mener det er viktig med en nasjonal forankring av disse oppgavene. Og vi ønsker også at man da skal ta sikte på en tilsvarende balansert løsning, slik man har i det eksisterende systemet, og vil komme tilbake til forankring i Stortinget når vi vet hva EU går inn for og når vi har fått vurdert det. President, Senterpartiet har et veldig tydelig standpunkt. Vi mener at det er viktig med nasjonal styring og kontroll over regulering av finanssektoren i Norge. Det har tjent Norge godt, og det er viktig at det blir videreført. Vi mener at det er viktig at vi har en egen nasjonal valuta i Norge, i motsetning til det som statsråden sitt parti har tatt til ordet for Norge sin del. Men altså det som jeg spør om konkret er jo en vurdering av de forslag som er lagt på bordet fra EUs side. Fra norsk side så må jo være et poeng å gi uttrykk for hva vi mener om det før de vet at EU, når det da fra statsrådens side blir lagt til grunn, at vi bare må følge med på ferden når dette blir vedtatt, eller er det slik at statsråden mener at hvis EUs forslag er for vidtgående, at Norge kan si nei? Statsråd Sanner? President, nå blander representanten inn mange ulike problemstillinger. Det er ikke slik at Høyre går inn for noen overgang til en annen type valuta. Vi har et forhold til EU i dag som vi er opptatt av å ivareta. For å ivareta de nasjonale interessene, så mener vi at vi er helt avhengige av å ha en velfungerende EØS-avtale. Senterpartiet har et tydelig ja, men også svært ensidig syn i denne saken. Vi mener at det er viktig også å ivareta hensyn til norsk finansnæring. Vi mener at det er viktig at vi også deltar i det europeiske samarbeidet på disse områdene, men ivareta den nasjonale forankringen. Så er det slik at vi gir uttrykk for hva vi mener om dette. Som jeg redegjorde for i mitt innlegg, så gir Norge og finansministeren tydelig beskjed til EU hva som er vårt syn. Og så vil det være slik at når EU har konkretisert hva de faktisk vil gå for, så vil vi foreta en vurdering og komme tilbake til forankring i Stortinget. Neste spørsmål er fra Marit Knutsdatter Strand. Til kunnskaps- og integreringsministeren. Marit Knutsdatter Strand. President, som representant i Stortinget og utdannings- og forskningskomiteen spør jeg statsråden. Barnehager skal ha en styrer i hel stilling for å sikre stedlig ledelse. I Øystre Slidre kommune er det i dag styrer i 100% stilling ved Beito, der det er 55 plasser, og Tingvang, der det er 40 plasser, disse to barnehagene, med avstanden 19,7 kilometer seg imellom. Fra 1. august 2018 blir det felles styrer i de to, det vil si 50% i hver barnehage. I tillegg lyses det ut internt blant pedagogene 20% stilling som assisterende styr i hver barnehage. Mener statsråden en slik ledelsesstruktur er i tråd med barnehageloven og særavtalene for barnehager? Statsråd Sanner. President, jeg er opptatt av at personalet i barnehagen har den kompetansen som er nødvendig for å drive gode barnehager med et godt tilbud til det beste for barna og foreldrene. Barnehageloven krever at barnehagen må ha en forsvarlig pedagogisk og administrativ ledelse, og at barnehagen skal ha en daglig leder eller styrer. Det må avsettes tilstrekkelig med ressurser til styrestillingen. Denne våren har vi strammet inn kravet til antall barnehagelærere, og Stortinget vil i morgen behandle forslaget om et minimumskrav til bemanning. Jeg mener at stedlig ledelse av disse medarbeiderne også er viktig for hvilken kvalitet som møter barna i deres hverdag. Jeg er kjent med at det de siste årene har vært en utvikling mot at flere barnehager organiserer styreressursen sammen på ulike måter, men statistikk viser at det i liten grad har vært en reduksjon i det totale antall styrere som følger av dette. Dagens regler gir barnehagen en viss grad av fleksibilitet ved organisering av den daglige ledelsen.
Omfanget av styrerens pedagogiske og administrative oppgaver varierer utifra faktorer som barnehagens størrelse, arbeidsfordeling mellom styrer og eier, barnegruppens sammensetning og personalets samlede kompetanse og erfaring. I spesielle unntakstilfeller kan flere barnehager samle sine styreressurser, og i enkelte tilfeller kan det være adgang til å kombinere stillingen som pedagogisk leder og styrer. Kommunen som barnehagemyndighet må foreta en totalvurdering av om barnehager som velger å samordne sine styreressurser oppfyller barnehagelovens krav til barnehagedrift. Jeg mener at god og tilstedeværende ledelse er avgjørende for en trygg og god barnehage for barna, og et godt og utviklende arbeidsmiljø for de ansatte. I utdannings- og forskningskomiteens innstilling til endringer i barnehageloven, som Stortinget skal behandle i morgen, fremmer komiteens flertall følgende forslag, citat. Stortinget ber regjeringen gjennomgå regelverket for krav til stedlig leder i barnehager, og tilse at unntaksbestemmelsen er slik at den ikke benyttes til å redusere kostnader i barnehagesektoren. President, spørsmålstilleren aktualiserer dette temaet, og dersom flertallsforslaget blir vedtatt, vil jeg selvsagt følge opp forslaget på en god måte. Knut Stathe Strand. President, jeg takker for svaret og håper komiteens forslag vedtas. Vi har ambisiøse politikere både i Stortinget og i regjeringen på vegne av kommuner og fylker i vårt langstrakte land. Lovgivende og utøvende myndigheter fordeler oppgaver uten nødvendigvis grundig utgreiing og konsekvenser av kostnader, nettopp demonstrert ved forslag om innføring av bemanningsnorm fra 1.8.2018. Dette er Senterpartiet imot. Ytterligere krav blir nå stilt til barnehager og bemanning. Mener statsråden at delt ansvar med store avstander er tilfredsstillende? Og hvordan mener statsråden kommuner skal rekruttere og lønne flere ansatte uten kompensasjon og økt overføring fra staten? Statsråd Sanner. President, når det gjelder selve bemanningsnormen, så mener vi at den er finansiert i tråd med hva Stoltenberg-regjeringen mente da den foreslo det samme våren 2013. Så vi står fast på de samme prinsippene som den rødgrønne regjeringen gjorde da de satt ved makten. Så er jeg vel kjent med den diskusjonen som har vært. Jeg mener at minimumsbemanningen er fornuftig å gjennomføre. Vi ser for eksempel at det er noen store private barnehagekjeder som har store overskudd og lav bemanning. Gjennom innføring av bemanningsnormen så bidrar vi til at mer av pengene kommer barna til gode. Så vil jeg også gjerne understreke at jeg kjenner ikke det konkrete eksempelet som også er tatt opp i spørsmålstillingen, men det er klart at avstander er en problemstilling. Tilstedeværelse, ledelse er viktig i barnehagene, både av hensyn til barna og for å utvikle personalets totale sammensetning. President, bruken av offentlige midler må vi være nøye med. Senterpartiet har i sitt alternative budsjett kritisert statens store bruk av administrative midler og foreslått at mer tilskudd skal gå til de som faktisk står for tjenester nær folk i hele landet, kommunene. Regjeringen har i sitt arbeid ytret en ambisjon om å overføre enda flere oppgaver til lokal forvaltning. Som tidligere kommunal forvaltningsminister, hvilken sammenheng ser nåværende kunnskaps- og integreringsminister mellom krav stilt i kommunene og det økonomiske handlingsrommet kommunene har til å levere gode tjenester? Statsråd Sanne. President, nå er jeg ikke kommunal- og moderniseringsminister lenger, og jeg skal være varsom og bevege meg over på det området. Men som nasjonale politikere så står vi hele tiden i en avveining mellom respekt for det lokale selvstyret og lokaldemokratiets muligheter til å finne løsninger, og det nasjonale ansvaret for å sikre at det er likeverdige tjenester over hele landet. Det er spennende, det tror jeg de fleste nasjonale politikere føler på nesten hver eneste dag. Vi har debatter i Stortinget hvor vi starter på morgenen om det lokale selvstyret, og så ender vi opp med en diskusjon om enten normer eller detaljstyring. Og det er et ansvar vi må ta, og vi må også sikre at det er en balanse i dette. Selv er jeg og regjeringen en sterk tilhenger av lokaldemokrati, og mener at det skal være et rom for å finne gode løsninger, slik at innbyggernes synspunkter også har reell betydning gjennom lokalvalget.
Neste spørsmål er fra representanten Siv Mossleth og går til samferdselsministeren. Mossleth, vær så god. Takk, president. Ofotlab er et grovfôrlaboratorium, og de analyserer grovfôrprøver fra hele landet og er avhengig av rask og pålitelig post. De har testet fremsendinger med å sende brevpakker med sanntidssporing og funnet at post som blir sortert i Oslo får en dag lenger fremsendingstid til Ofoten enn resten av landet. Situasjonen har ikke blitt bedre etter at den sluttet å sende post med fly fra Bodø og Evenes. Og nå understreker jeg at dette er post som tidligere gikk som A-post jeg snakket om. Vil statsråden gjøre noe for å få til en raskere fremsending? Statsråd Solvik-Olsen. President, la meg både svare med blikk på den overordnede postsituasjonen og så når det gjelder det konkrete selskapet. For det første så er det viktig at vi sikrer gode og likeverdige posttjenester i hele landet. Det er regjeringen opptatt av. Vi har bevilget mye penger til å opprettholde gode tilbud, samtidig som vi må ta hensyn til at det er en dramatisk nedgang i brevvolumene. De har pågått over lang tid. Det handler primært om at folk har sluttet å sende brev fordi at de bruker e-post og telefon. Det er noe som posten må tilpasse seg, og brevvolumet er altså mer enn halvert siden årtusenskiftet. Posten estimerer en ny halvering fra 2017 til 2025. For å sikre et best mulig posttilbud, men samtidig sikre at kostnadene holdes på et nivå som er akseptable, så har en gjort flere endringer over tid innenfor posten. En har gått fra å ha postkontor til post i butikk. Det skjedde primært under forrige regjering. Nå har en gjort en jobb i å slå sammen A- og B-post til en felles poststrøm. Det betyr at noe post går tregere enn før, det som før var post, men det som er B-post går nå raskere enn før. Der er fortsatt flyforbindelser mellom Nord- og Sør-Norge, men for øvrig så går det på bakken. Det er for å holde kostnader nede, men det er også et miljøargument i det. Kravene til fremsending er at du skal ha minst 85% av sendingene fremme etter to dager. Det er det Stortinget har vedtatt. Og etter første kvartal 2018 så var tallene 87,4%. Det viser at posten leverer bedre enn det som er minimumskravene. Når det gjelder Ofotlab, som representanten viser til, så har departementet kontaktet posten, og derfor må opplyse at Ofotlab ikke benytter ordinære brevsendinger, men de benytter såkalte svarsendinger. Og i det tilbudet så ligger det at det tar en dag ekstra fordi sendingene skal sorteres, telles, veies, pakkes og sendes samlet til den enkelte bedrift. Og det gjør vi ved Østlandsterminalen. Valget av den tjenesten forklarer det for de testresultatene som representanten viser til. Hvis Ofotlab er avhengig av raskere fremsending av sine sendinger, så bør de velge andre brev- og pakkeprodukt med raskere fremsendingstid. Så jeg vil oppfordre Ofotlab til å kontakte posten eller andre aktører i postmarked for å undersøke hva som kan møte selskapets behov. Det er altså det er ikke vanlige sendinger Ofotlab bruker, og dermed kan en heller ikke rekne med å få den vanlige leveransen. Når du velger svarsendinger, så har det et annet tilbud som har en annen tidshorisont, og det er det som som sagt, etter mitt skjønn, et svar på spørsmålet som har kommet. Mossleth? Ja, takk, president. Jeg var jo veldig tydelig i starten at jeg snakket ikke om vanlige brev, hverken kjærlighetsbrev eller regninger. Jeg snakket om prøver som og testresultat som tidligere har gått som A-post. Og det har vært svært store forsinkelser etter at A-posten ble fjernet fra årsskiftet. Brev har som regel brukt en uke eller opp til to vekk. Og det har vært litt bedring i det siste, men post som tok før en dag tar nå som regel dagen pluss tre dager, i praksis gjerne minst fem dager. Og jeg synes det er merkelig at statsråden kan forsvare en så dårlig postgang, og det er spesielt Nordland og Nord-Troms. Det var ikke noe problem å sende seg prøvene som A-post, så detaljene som du viser til, de er noe merkelig. Takk. Statsråd Solvik-Olsen.
President, for det var ikke noe spørsmål i det, men jeg kan allikevel gi en kommentar, og det er at nei, vi har ikke sagt at vi tar lett på dette. Vi sier at det er viktig å ha gode posttjenester, men det er altså udokumenterte påstander fra representantene som er vanskelig å forholde seg til, fordi at når man gir inntrykk av det generelle at det tar opp mot 5 dager å fremsende et brev, når altså posten sine egne tall viser at de leverer i tråd med tjenestene 87,4% bedre enn det som er kravet, så svarer ikke posten sine tall med representanten Moslett sine tall. Så jeg håper jo da for en god saklig videre debatt om dette, fordi at representanten Moslett vil vise sin statistikk og hvor den er ifra på at den generelle leveringskvaliteten til posten er nærmere 5 dager og ikke nærmere 2 dager. Hvis representanten Moslett kan vise det, så vil vi selvsagt gå inn i det, for i så fall blir vi feilinformert av posten. Men når det gjelder akkurat Ofotlab, som representanten selv brukte som eksempel, så har de altså ikke valgt den vanlige brevstrømmen, men de har valgt såkalte svarsendinger, og de tar lengre tid enn vanlige brev. Moslett? Ja, takk, president. Posten bryter konsekvensmålet om at post skal være fremme 2 dager etter sending i Nordland og Sør-Troms. Og Ofotlab har jo sporet brev og sendinger, har laget en analyse på det, så det kan ministeren få. Men jeg synes han kan ikke vise til bedriftspakke Express som gjøres, fordi at det er en så stor økning kostnadsmessig at det blir helt uaktuelt for næringslivet i distriktene å bruke det. Prisøkningen er fra under 100 kroner per pakke til et snitt på 600. Altså du har fått en seksdobling av samme produktet etter det gikk over fra A-post. Så kan ministeren si at han vil gjøre noe for å få postfly tilbake til Bodø? Statsråd Solvik Olsen. President, vi jobber kontinuerlig for å gi best mulig posttjenester i dette landet. Derfor kjøper vi også tjenester som sikrer likeverdig tilbud overalt. Jeg synes likevel det er litt rart å få påstander fremme fra representanten Moslett, som jeg selv ikke har tatt i mitt svar. Det hjelper gjerne ikke alltid å ha ferdig skrevne spørsmål, for jeg har faktisk ikke nevnt Brevpakke Express i mitt svar. Det jeg dermed påpekte er at de bruker i dag ikke de vanlige brevsendingene ifølge den informasjonen vi har fra posten. Den avtalen Ofotlab har er å bruke såkalte svarsendinger. Så jeg anmoder ikke at de skal bruke ekspressløsning, men de kunne jo begynt å forsøke å bruke de vanlige brevløsningene, som tar raskere tid enn svarsendingsløsning som de har i dag. Men jeg er veldig interessert i at representanten Moslett både bringer de påstandene vi har her, dokumenterte torgs, og gjerne mer informasjon sånn at vi kan gå inn i dette. For hvis det er sånn at posten gir oss annen informasjon enn det Ofotlab har, eller det som er generelt for regionen, så må vi selvsagt gå inn i det på en annen måte. Men tallene vi har fått fra posten viser at representanten Moslets påstander ikke er riktige. Neste spørsmål er fra representanten Ivar Odnes, og det går også til samferdselsministeren. Odnes, vær så god. Gode president. Fra ekspresspost til ekspressbuss. Ekspressbusstilbudet i Norge er under press, da konkurransevilkåret er krevende. En konsekvens av dette er at nå lågprisekspressen mellom Trondheim og Oslo er lagt ned. Selskapet får ikke kompensert for sosiale rabatter, slik som andre kollektivtilbud. For i tillegg stiger avgiften på drivstoff, og en har høye kostnader knyttet til tilgang til kollektivknutepunkt. Mange steder er ekspressbussen det viktigste kollektivtilbudet. Vil statsråden ta initiativ til å bære vilkåret for dette viktige kollektivtilbudet? Statsråd Solvik Olsen. Ja, president, jeg er opptatt generelt av at vi har et godt kollektivtilbud. Det gjelder både i byene og mellom byene. Det å sørge for at folk har god tilgang til ulike mobilitetsløsninger er viktig. For en del betyr det å ha sin egen bil, men for mange og for flere enn i dag, det å ha gode togtilbud, gode busstilbud, både lokalt og regionalt, er viktig. Derfor har vi blant annet økt bevilgningene til satsing på kollektiv i byene, vi har økt bevilgningene til satsing på jernbane mellom byene og inn i byene. Ekspressbusspolitikken er basert på at det drives kommersielt. Der har vi vært opptatt av at vi skal legge minst mulig hindringer i veien, nettopp for at aktører som ønsker å tilby et kommersielt kollektivtilbud skal ha sjansen til det.
Så vet vi at det kan være utfordringer en del steder på at fylkeskommuner setter begrensninger i forhold til hvor ekspressbussene får lov til å ta opp passasjerer. Nettopp fordi at fylkeskommunene ikke vil at ekspressbussene skal konkurrere med det lokale finansierte busstilbudet. Så er det også utfordringer at selvsagt når du har fått en kraftig forbedring i jernbanetilbudet en del steder, så er det en del kunder som automatisk velger jernbanen framfor ekspressbuss. Det har igjen svekket både konkurransesituasjonen for ekspressbussene, rett og slett med at alternativet har blitt bedre. Det var jo det motsatte som skjedde når ekspressbussene vokste fram for noen ti år siden, nemlig at jernbanetilbudet mange steder var så dårlig at når du fikk et kommersielt ekspressbusstilbud, så leverte det bedre enn det NSB da gjorde. Nå leverer NSB mye bedre. Det er fylkeskommunene som er ansvarlig for busstilbud i fylken og må vurdere om nedleggelse av en kommersiell ekspressbussrute eventuelt skal erstattes av at en kjøper den tjenesten gjennom fylkeskommunene. Når det gjelder rabattene, så er jo det riktig at staten kompenserer der vi kjøper tjenester, eller fylkeskommunene kan kompensere der en kjøper tjenester. Ved at en ikke kjøper tjenester fra kommersielle ekspressbusstilbud, så er det heller ikke noe erstatningsordning hvis de gir rabatter til sine kunder. Hvis den skulle gjort det, så måtte det være en post på statsbudsjettet som i så fall hadde gjort at du hadde mindre penger til å kjøpe jernbanetjenester, helsetjenester eller lignende. Det står Stortinget selvsagt fritt til å kunne prioritere blant, men det er årsaken. Så det er ikke det at Stortinget behandler de annerledes gjennom kjøp, men det er sett at det offentlige kjøper ikke de tjenestene. Det er noen forordninger fra EU som en selvsagt kan ønske fra Senterpartiets side at den skal implementere i Norge, som ville gjort at du måtte begynt med den type kjøp. Men i så fall får det være et initiativ fra Senterpartiet. Når det er sagt, i Jeløya-erklæringen så sier regjeringen at vi skal liberalisere ekspressbusspolitikken ytterligere, eller fullt ut sågar. Det betyr at vi ser på muligheter der konkurranseevnen til ekspressbussene opp mot gjerne og fylkeskommunalt kjøpte tilbud kan styrkes for å bidra til bedre økonomi i ekspressbussselskapene. Takk, president. Jeg takker for svaret, og jeg hører jo ikke at det er så mange positive attendemeldinger til ekspressbussnæringen i svaret fra statsråden. Og det er jo fryktelig bra at folk nå begynner å ta tog og reise mer kollektivt. Det er positive tal som skjer. Men oss har området som blant annet Lågprisekspressen har servet innom Gudbrandsdalen, som nå heller ikke har et bedre togtilbud. Det er heller dårligere. Og det er år etter år der NSB som da har trafikeret det kommersielle togtilbudet mellom Oslo og Trondheim. Sist helg så ble Jønbana stengt på grunn av et viktig vedlikeholdsarbeid, og det blir ikke satt ut buss for tog. Da har hele Gudbrandsdalen nesten ikke et kollektivtilbud i hele tatt. Mener statsråden at dette her er akseptabelt for reisende til og fra Gudbrandsdalen på helge? Statsråd Solvik-Olsen. President, nå tar en debatten inn på et litt annet område, for ekspressbusser generelt tror jeg ikke skal overleve på at de noen ganger vil fungere som buss for tog på kommersielt grunnlag. Det er ikke en god forretningsmodell. Vi har vært positive til å legge til rette for ekspressbusser når man ønsker å opprette nye tilbud og lignende. Noen av de overlever, noen gjør det ikke. Men stort sett så er det gjerne fylkeskommunene som gjennom sine restriksjoner på hvor du kan plukke opp passasjerer, har vært utfordringen, og der ser vi altså på liberaliseringer. Når det gjelder buss for togtilbud, så er jeg opptatt av at folk skal ha et godt tilbud, og når jernbanen må stenges for vedlikehold. Både når det er planlagt, men også når det er uforutsett. Der bruker vi nå mye mer penger på buss for tog enn det som skjedde tidligere, både for å ha en bedre beredskap, men også fordi at vi vedlikeholder mye mer. Det er selvsagt ikke bra når en togstrekning stopper opp, og du ikke har alternativ transport. Det er noe av den jobben som NSB og Bane NOR sammen hele veien må vurdere, avhengig av hvem som er årsak til at ting stopper, slik at du sørger for at alternativ transport blir best mulig, selv om du ikke alltid kan garantere alle avganger som før. Takk, president. Deler jo bekymringen i forhold til dette med at du skal faktisk ha et kollektiv til buss som server hele landet. Nord-Gudbrandsdalen er jo
det er den region som er lengst fra hovedflyplassen, lengst fra hovedstad i reisetid. Og det som nå har skjedd siste året er at flere av disse ekspressbussene som har servet dette området, har enten innstilt eller innskrenket klart tilbudet. Vil statsråden gå inn og se på tiltak som er med å bidra til at den faktisk i hvert fall får opp et ekspresstilbud som server disse delene her, uten å vente på at EU skal komme med noen gode tiltak eller ideer for oss? Kan også være mer offensiv, eller, president? Statsråd Solvik-Olsen. President, jeg har ikke tenkt å la EU styre på dette området like lite som jeg har tenkt å la EU styre på andre områder. Vi fører den politikken som er best for Norge, basert på det som er regjeringens ønske for Norge. Når det gjelder å styrke ekspressbusstilbudet, så bare minner jeg innledningsvis om at det er i utgangspunktet fylkeskommunene som har ansvar for kollektivtransport som er bussbasert. Og det betyr at hvis du har behov for å utvikle bussrute i fylket eller mellom fylket, så er det i utgangspunktet fylkene som har det ansvaret. Men vi har selvsagt betydning for noen av de overordnede reguleringene. Og som jeg også nevnte innledningsvis, i Jeløya-erklæringen så sier vi at vi skal jobbe for å liberalisere forholdene rundt ekspressbussrute. Vi vet at en del ekspressbusser har opplevd problem fordi at de ikke får lov til å plukke opp passasjerer lokalt på grunn av fylkeskommunens restriksjoner. Rett og slett fylkeskommunen beskytter sitt eget anbud. Vi vurderer om vi skal fjerne fylkeskommunens adgang til å nekte å ta opp lokale passasjerer. Det vil gjøre at kundegrunnlaget til ekspressbussene kan bli høyere og dermed også bedre økonomien. Det er et av tiltakene. Neste spørsmål er fra representanten Kjersti Toppe til helseministeren. Spørsmålet er overført til eldre- og folkehelseministeren som retter vedkommende. Toppe, vær så god. Takk, president. Norge er på verdenstoppen i føflekkreft. I 2114 fikk påvist sykdommen i 2016, og 330 døde. Over 90% av tilfellene knyttes til UV-stråle, mest fra sol og solarie. I kreftstrategien oppgis det at det skal gis målrettet informasjon om sammenhengen mellom soleksponering og risiko for hudkreft, og at det forebyggende arbeidet skal følges opp i nasjonal UV- og hudkreftstrategi 2019-2023. Hva vil regjeringen gjøre for å forebygge hudkreft, og vil den vurdere tiltak som økt avgift på solkrem med lav faktor og forbud mot solarie? Statsråd Michaelsen. Ja, president. Det er bekymringsfullt at Norge er blant landene på topp i verden når det gjelder føflekkreft. Og det har vært en tidobling i antall nye tilfeller føflekkreft sett i forhold til befolkningens størrelse de siste 60 årene. Hovedårsaken er endringer i solvaner og økt bruk av solarie. Mange soler seg for mye, både i sola og i solariet. Det er anslått at så mye som 95% av hudkrefttilfellene kan forebygges ved mindre soling. Forebygging innebærer dermed tiltak som reduserer den enkeltes eksponering for skadelig UV-stråling. Derfor er det viktig at befolkningen får vite hvorfor soling og solarier er farlig, og hva de selv kan gjøre for å beskytte seg. Strålevernet leder nå et arbeid med å lage en nasjonal strategi for å redusere forekomst og dødelighet for hudkreft i Norge. Strategien skal gjelde for perioden 2019-2023. Blant annet deltar Helsedirektoratet og Kreftregisteret i denne arbeidsgruppen. Det er også oppnevnt en referansegruppe med berørte fagetater og frivillige organisasjoner. Strategien skal være ferdig i løpet av året, og Helse- og omsorgsdepartementet vil følge opp arbeidet nøye. Takk, president. Statistikken vår når det gjelder føflekkreft, den har vært stygg i veldig mange år, og vi er gode på annen kreftbehandling. Men når det gjelder denne formen, så er det stor dødelighet. Og det er en statistikk som jeg mener vi ikke kan være bekjent av, som det er utrolig viktig at vi får et politisk trykk oppfølging av. Jeg ble kontaktet av en forsker på kreftregisteret som viste til at det var gjort undersøkelser som
kunne vise at de som brukte solkrem med lav faktor faktisk hadde økt risiko for kreftutvikling, fordi at den da solte seg mer med en dårlig beskyttelse. Mange tar til ordet for at den minst må ha solfaktor 30 dersom det skal være noen vits. Så han lanserte dette her med kanskje en kunne for eksempel hatt tiltak som økt avgift på solkrem med lav faktor, som en bidrar til at folk kan smøre seg mer fornuftig. Hva mener statsråden om et slikt forslag? Statsråd Michaelsen? Ja, president. Jeg er heller tilhenger av å gi rett og god informasjon. Det er klart det at en har møter med ulike forskningsmiljøer som jeg ser at komiteen har hatt, det hilser jeg veldig velkommen, for det er viktig. Det er jo nettopp den kunnskapen som vi må ha. Og så er det jo også sånn at selv om statistikk viser til at vi har hatt en høy forekomst i Norge over mange, mange år, så er det jo også en sammenheng mellom at flere og flere reiser ikke bare en gang i året til syden, kanskje to ganger. Når vi får perioder med sol, når den kommer til våren og tidlig sommer, ja, så er det styrt soling, og så videre, og så videre. Og jeg selv kommer jo fra det som jeg kaller nesten spenolgenerasjon. Altså, når vi vokste opp, så var det ikke så vanlig, for man hadde ikke kunnskap til at man skulle bruke solkrem, og så videre. Og vi ser også en økning da med særlig menn over 50, som da er inne i disse statistikkene, som nå ser resultatet av uvettig soling tidligere. Toppe. Takk, president. Kunnskap er et viktig stikkord. Jeg vil spørre statsråden om hun ser verdien av å ha en ordentlig nasjonal informasjonskampanje for riktig solbruk og forebygge hudkreft. Det tror jeg faktisk hadde vært veldig viktig. Og det andre jeg vil spørre om, det gjelder solarium, som vi vet bidrar til økt føflekskreft i Norge og i andre land. Når det var den rødgrønne regjeringen innførte jo både 18 års aldersgrense, som fremdeles er i dag, men vi innførte også bemanningskrav som den nye regjeringen da tok vekk. Vil statsråden vurdere innføring av bemanningskrav, og hva sier statsråden til forslaget om å ha et forbud mot solarie, som flere andre land vurderer, og som mange forskningsmiljø nå tar til ordet for? Statsråd Michaelsen? Ja, president. Da igjen så er det viktig for meg nå å samle kunnskap, samle informasjon fra alle hold. Og når vi da skal legge frem den nasjonale strategien, så er det som jeg nevnte i innlegget mitt innledningsvis, altså bredt sammensatt utvalg som skal være med, kreftregister og så videre, for å se hvordan skal vi gjøre dette mest mulig rett. Og det tenker jeg målet, også i forhold til kunnskap og bygging og informasjonskampanjer, så er jeg veldig åpen for at det er der vi må sette inn støte. Folk skal vite hva det betyr. Og så er jeg også opptatt av litt i forhold til den yngre generasjonen, i forhold til holdning til, og det vet jeg også at representanten her er opptatt av, holdning til dette med kropp, og i dette tilfellet da brunfarve. Hva er det som gjør at det er så ettertraktet å bli mest mulig brun, og hvilke konsekvenser får dette på lang sikt? Og en da særlig opptatt av utseende, så bør en også kanskje informere om at det får kanskje noen konsekvenser for huden senere, om ikke det blir så alvorlig at den faktisk får hud- eller føflekkreft. Neste spørsmål er for representanten Sigbjørn Gjelsvik og går til utenriksministeren. Gjelsvik, vær så god. President, i forbindelse med Norges tilslutning til EUs tredje energimarkedspakke vedtok Stortinget at det skulle avgis en formell erklæring overfor EU-EØS. I svar på skriftlig spørsmål nummer 1518 viser statsråden til at Norges ambassadør til EU har overlevert et brev til EU i sakens anledning. I brevet vedlegges avtalen mellom flertallspartier til informasjon. Hva for status har det brevet her i EØS-avtalen, eksempelvis i en konfliktsituasjon mellom Norge og EU, om fortolkning av dagens eller fremtidig regelverk i EU-EØS på området? Statsråd Eriksen Søreide. President, i forbindelse med EØS-komiteens vedtak om innlemmelse av tredje energimarkedspakke i EØS-avtalen, tok Norge konstitusjonelt forbehold etter EØS-avtalens artikkel 103, fordi Stortingets samtykke til innlemmelsen var nødvendig. Stortinget ga sin tilslutning til proposisjon 4S 2017-2018 den 22. mars.
Og i samsvar med de ordinære prosedyrene for innlemmelse av EØS-rettsakter meddelte Norge 27. april at de forfatningsrettslige kravene var oppfylt fra norsk side. President, i tråd med avtalen mellom regjeringspartiene, Arbeiderpartiet og Miljøpartiet De Grønne, overleverte Norges ambassadør til EU samme dato et eget brev til EØS-komiteens formann, som er EUs representant i komiteen, der avtalen var lagt ved i ordrett form. Brevet med den vedlagte avtalen er å anse som en erklæring fra Norge. Den presiserer premissene for at flertalspartiene i denne saken samtykket til innlemmelsen av tredje energimarkedspakke i EØS-avtalen. En erklæring er ikke rettslig bindende, men er et uttrykk for et parts syn. Wien-konvensjonen om traktatrett inneholder generelle prinsipper for fortolkning av traktater. Disse regnes også som uttrykk for bindende sedvanerett. Artikkel 31 nummer 1 i konvensjonen slår fast at traktatens ordlyd skal forstås i den sammenheng den inngår i. Videre viser artikkel 31 nummer 2 bokstav B eksplisitt til at instrumenter avgitt i forbindelse med inngåelsen av en traktat vil kunne inngå som en del av sammenhengen og således påvirke fortolkningen av traktatens ordlyd. Om det senere skal oppstå tvist om forståelsen av rettsakten, vil en erklæring dermed etter omstendighetene kunne brukes som et tolkningsmoment i diskusjonen og ved eventuell domstolsbehandling. Avtalen mellom flertallspartiene om premissene for å samtykke til innlemmelse av tredje energimarkedspakke gir uttrykk for en felles holdning på norsk side og omtaler sentrale energipolitiske spørsmål. Erklæringen vil ligge til grunn for og legge føringer for regjeringens posisjoner knyttet til fremtidig EU-regelverk av betydning for energisektoren. Nye rettsakter som vedtas i EU vil på ordinær måte underlegges en selvstendig vurdering for å avklare om de anses EØS-relevante og akseptable for innlemmelse i EØS-avtalen. Avtalen mellom flertallspartiene vil derfor legge føringer for norske myndigheters posisjoner og vurderinger knyttet til fremtidig EU-regelverk av betydning for energisektoren. Gjelsvik. President, med Stortinget sitt ja til EUs tredje energimarkedspakke, så ble vitale deler av norsk energipolitikk lagt under EU sin myndighet. En opprettet reguleringsmyndighet, RME, som ikke skal kunne styres av norske politikere, og som skal hente sin instruks fra EU. En ren omgåelse av grunnloven. For å trumfe dette gjennom i Stortinget, så var en altså helt avhengig av å love å skulle gi erklæring til EU. Det har altså endt ut med et brev til orientering til EUs side. Og da er spørsmålet igjen, altså hva slags respons har da EU kommet med tilbake på det brevet som er sendt fra norsk side? President, for det første så er premisset i spørsmålet helt feil. Norge har altså ikke oppgitt vitale deler av nasjonal energipolitikk, snarere tvert imot. Nasjonal energipolitikk er fortsatt norsk, og vi har full suverenitet over den. Dessuten har det ikke vært noen omgåelse av grunnloven. Tvert imot har grunnlovsspørsmålet og suverenitetsavståelsespørsmålet blitt vurdert i to omganger av Justisdepartementets lovavdeling, og det er også vel kjent for representanten. President, som jeg sa i mitt svar, så er altså dette å anse som en erklæring fra Norge. Og det er, selv om den ikke er rettslig bindende, et uttrykk for Norges syn, og det er også noe som da kommer til å legge føringer for eventuelle senere spørsmål, også som skulle knytte seg til endringer av dette, denne energimarkedspakka, eller andre spørsmål knyttet til energi som har relevans for det som er inngått avtale om. Og den slår også fast at dette er en erklæring som også kan påvirke fortolkningen av traktatens ordlyd. Ja, president, jeg spurte altså om hva som var EUs respons på den erklæringen der, fordi at det som også er vanlig innenfor EØS-retten er jo at den har eksempelvis felleserklæringer for å på det tidspunktet avgitt og en felles forståelse av hva som har vært gitt. Det er også vanlig å ha brevvekslinger mellom partene. Eksempelvis da EØS-avtalen ble inngått, hadde jo en brevveksling på det som gikk på reguleringer innenfor finanssektoren når det gjelder eierskap, der den fikk EU til å uttrykke at den mente at de regler vi hadde, 10%-regelen, at den fortsatt kunne videreføre. Så likevel i ettertid på grunn av at EU utviklet seg i dynamisk retning, så har Norge måtte gi slipp på de reguleringene der. Men i det tilfellet her så virker det jo som Norge ikke har sikret seg noen synspunkter fra EUs side helt tatt, og det er kun ensidig på norsk basis som det her er levert. Er det riktig forstått, eller har en fått noen som helst slags vurderinger og forpliktelser fra EU i den saken her? Statsråd Eriksen Søreide. Ja, president, jeg kan i og for seg bare gjenta det jeg har sagt. Norge har avgitt en erklæring.
en erklæring som ikke er rettslig bindende, men som kan påvirke fortolkningen av traktatens ordlyd, som kan være et tolkningsmoment dersom det skulle oppstå en tvist. En tvist har ikke oppstått. Og den vil også legge føringer på norske posisjoner og norsk syn når det gjelder omtale av fremtidig EU-regelverk av betydning for energisektoren. Og det mener vi fra norsk side er en viktig erklæring som er avgitt til EU, og den er avgitt i tråd med det som var flertallets syn. Og erklæringen er altså etter Wien-konvensjonen å anse som bindende, eller dette i forhold til den bindende senvannretten som Wien-konvensjonen opplister, så skal også da traktatens ordlyd forstås i den sammenheng og konteksten inngår i, og det er altså da en del av konteksten, den erklæringen som er avgitt fra Norge. Neste spørsmål er fra representanten Cecilie Myrseth til fiskeriministeren. Og spørsmålet vil bli tatt opp av representanten Ruth Grung. Grung, vær så god. Takk, president. For å få kontroll med bestanden av leppefisk besluttet fiskeriministeren å lukke fisket tidligere i år. Innstramninger har rammet mange som har satset på leppefiske. Ifølge Fiskeribladet Fiskaren 9. mai har adgangsbegrensninger også ført til omsetning av kvoterettigheten. En fisker som selv fikk tildelt kvote gratis har lagt sin 5,5 meter lange plastbåt med tilhørende kvote ut til salgs, og han hadde på det tidspunktet fått et bud på 1,35 millioner kroner. Ser statsråden på dette som en utfordring som må håndteres politisk? Statsråd Sandberg? Ja, president. Som det blir sagt, så besluttet jeg den 22. mars å lukke fisket etter leppefisk. Og det er lett å innrømme at det var en veldig vanskelig avgjørelse. Nettopp fordi at den rammer alle som har drevet med leppefiske. Noen blir rammet litt hardere enn andre. Men avgjørelsen var altså helt nødvendig for å få kontroll med ressursuttaket, og for å sikre lønnsomhet til dem som da fortsatt har adgang til fiske. Behovet for innstramninger var åpenbar, da det har vært et alt for høyt ressursuttak i dette fiskeriet over flere år, og særlig i 2017. Mine advarsler kom også ganske tidlig i forhold til eventuell lukking. Den faglige rådgivningen for 2017 tilsa altså et uttak på 18 millioner fisk. Men det faktiske uttaket ble altså nesten 28 millioner fisk. Og det i seg selv tilsier at vi var nødt til å ta noen grep. Jeg har stor forståelse for at sånne innstramninger kan være krevende for aktørene. Men det er altså viktig å ha med seg at dette her bidrar til mer stabilitet, mer forutsigbarhet, og dermed også sikre grunnlaget, inntektsgrunnlaget for dem som da fortsatt får lov til å delta. Det, som jeg sa også, det var ganske tidlig klart at det måtte bli gjort betydelige grep i reguleringen til fiske for leppefiske i 2018. Jeg ba derfor i september i fjor Fiskeridirektoratet om å gjennomføre en skriftlig høring i løpet av høsten 2017. Høringen var en grundig prosess hvor ulike konsekvenser ble vurdert, og jeg har tatt meg veldig god tid til å lytte til alle de ulike innspillene som har kommet. Meningene til høringsinstansene var som ventet svært ulike, og det var helt umulig å tilfredsstille alle. Men både Norges Fiskarlag og Fiskeridirektoratet ga klare anbefalinger om å lukke fiske. Noe etter da en grundig vurdering sluttet meg til. I tråd med praksis ved tidligere lukkinger prioriterte jeg altså fiskere med høyst aktivitet i fiske etter leppefiske i kvalifiseringsårene. Men også de prioriterte fiskerne har måttet tåle betydelig innstramming. For eksempel så var fartøykvotene i 2017, da alle kunne delta, 75 000 fisk, mens da det i 2018 ble redusert til 45 000 fisk i lukka gruppe med betydelig færre fartøy. Når det gjelder omsettelighet av leppefiskkvoter, vil jeg gjerne starte på med å påpeke at fiskeriregelverket i relativt lang tid har åpnet for en viss grad av omsettelighet av deltakeladganger og kvoter i lukka fiskeri. Grung?
President, det er ingen som bestrider behovet for å regulere og lukke fiske. Det er måten det er gjort på. Fiskeribladet omtaler på lederplass leppefiskereguleringer som ren parodi og at myndighetene ikke har lært. Ideen i dag viser til at staten gir bort gratis kvoter på 600-700 millioner helt uten betingelser eller vilkår. Og det er litt spesielt når vi møter unge, så jeg har møtt Natal Sjo fra Kvinnera, 20 år gammel. I fjor så kjøpte han seg en båt, fikk støtte fra fra Innovasjon Norge, klarte å ansette 6 mann i arbeid som 20-åring, og ble nå utelatt og satset på fiske, samtidig som andre blir millionærer med å omsette det. Så spørsmålet er, president, vil ministeren innføre umiddelbart omsetningsforbud, inndra kvoter og sørge for at unge får andre kriterier for å kvalifisere seg til fiske? Statsråd Sandberg. President, må først få lov til å si at jeg er enig med representanten i at dette er av politisk betydning. Men jeg vil allikevel vise til at Solberg-regjeringen i 2015 la frem altså en egen lovproposisjon om akkurat dette spørsmålet. Proposisjon 88L 2014-2015. I denne proposisjonen ble nettopp alt dette drøftet inngående, og hvor stor utstrekning konsesjoner og deltakelager bør underlegges omsettelighet. Dette forslaget fikk altså bred tilslutning i dette hus i Stortinget med støtte fra Arbeiderpartiet. Og det er dette som er lagt til grunn også i forhold til å lukke leppefiske. Det at Arbeiderpartiet nå mener noe annet enn det man mente i 2015, det forstår jeg, og det registrerer jeg. Men det er altså fullt den praksisen som tidligere regjeringen har gjort i forhold til når man lukker fiske. Og i dette tilfellet så har det vært helt påkrevende å lukke fiske i forhold til bestand. Grom. Jeg gjentar, det er ingen som bestrider at det er behov for å lukke fiske. Det er måten det gjøres på, hvor fellesskapets ressurser tildeles gratis, statens eiendom, slik at noen blir millionærer, mens andre unge som har satset på yrket, så det er bred politisk enighet, får liksom ødelagt fremtiden sin totalt. Det må være mulig å ta politiske grep, kutte ut at man får lov til å omsette videre, se om man kan inndra kvoter som ikke reelt blir tatt i bruk, og gi ungdom på 20 år. De har ikke mulighet til å kvalifisere seg for de kravene, at de får andre vilkår for å kvalifisere seg, og får en fremtid som fiskere. Det er 35 ungdommer som står bak det kravet der, og de har satset på fiske. Så det, ta politiske grep, er det muligheter for det, er mitt avsluttende spørsmål. Statsråd Sandberg. President, jeg gjentar igjen. Jeg kan vanskelig se noe fornuftig grunn til at vi skal ha gjort noe særskilt unntak for leppefiske, når det brede flertallet på Stortinget i 2015, inklusive Arbeiderpartiet i 2015, ble enige om hvilken grad av omsettelighet av fiskekvoter skulle være. Det at Arbeiderpartiet nå i 2018 har endret politikk og endret mening, ja, det registrerer. Men jeg legger til grunn altså det brede flertallet og det vedtaket som Stortinget gjorde i 2015 når jeg har besluttet lukking og omsettelighet av kvota i dette tilfellet. Neste spørsmål er fra representanten Kari Henriksen til arbeids- og sosialministeren. Og spørsmålet er overført til barne- og likestillingsministeren som rette vedkommende. President. Henriksen, vær så god. Takk for det. Jeg har fått en henvendelse om en forelder med delt omsorg for 3 barn. Den andre forelderen har bidragshjelp på ca. 60 000 kroner, har flyttet langt bort og krever delt dekking av reiseutgifter etter paragraf 44 i barneloven. Parten med daglig omsorg for barna sliter økonomisk, og det kan synes som om loven er for svak når det gjelder rettigheter og plikter på dette feltet. Eneste farbare vei synes å være rettsak, noe som er dyrt og ytterligere konfliktskapende. Hvordan vil statsråden bidra til en mer rettferdig løsning? Statsråd Hofstad Helleland. President, foreldre har plikt til å forsørge barna sine, også når de ikke bor sammen. Mangler en bidragspliktig evne eller vilje til å betale barnebidrag,
så vil det offentlige sikre barnets forsørgelse gjennom forskotteringsordningen og kan tvangsinkreve barnebidraget der vilkårene for det oppfylt. Reisekostnader ved samvær skal deles forholdsmessig mellom foreldrene etter størrelsen på inntektene deres. Og den som har best økonomi skal dekke den største andelen av reiseutgiftene. I særlige tilfeller kan en annen fordeling foretas. Det fellesøkonomiske ansvaret for reiseutgiftene understreker begge foreldrenes ansvar for å bidra til at barnet har så god kontakt som mulig med den barnet ikke bor sammen med. President, begge foreldrene er viktige omsorgspersoner i barns liv, og vet best hvilke ordninger som fungerer best for den enkelte familie. Gjennom lovendringen i forrige periode så la regjeringen til rette for at begge foreldre skal ha mulighet til å være likeverdige omsorgspersoner. Blant annet så ble varslingsfristen før flytting utvidet fra 6 uker til 3 måneder. Og det er innført nye regler om mekling ved flytting og ved tvangsgjennomføring av samvær. Videre er innkrevingen av tvangsbøter effektivisert, og alt dette legger til rette for godt samarbeid mellom foreldrene og etterlevelse av avgjørelser om samvær til det beste for barnet. I denne perioden, president, så vil regjeringen i tråd med Jeløya-plattformen oppnevne et offentlig utvalg som skal gjennomgå og modernisere barneloven. Herunder vurdere bidragssystemets utforming for likestilt foreldreskap og gjennomgå barns rettigheter, spesielt i et internasjonalt perspektiv. Et tema vil være om prinsippene som ligger til grunn for ordningen i barneloven i dag er i tråd med samfunnsutviklingen og ivaretar hensynet til barnets beste på en god måte. Takk for det, president. Og det er jo en god redegjørelse som statsråden gir over de gjeldende lovene og reglene som gjelder. Men det vi ser er jo at barnefattigdommen blant annet har økt under denne regjeringen fra 84 000 til 98 000 bare på 2 år, fra 13 til 15. Og barn i familier der det foretas, eller der det skjer økonomisk sabotasje, vil jo være i risiko for å ende opp i barnefattigdom fordi det blir vedvarende inntektstap. Når vi behandlet barneloven i 2017, så foreslo AP å utrede alternative tvisteløsningsordninger ved samlivsbrudd der barn er involvert, og det stemte Høyre-regjeringen ned. Har statsråden tanker om hvilke andre virkemidler statsråden kan bruke inntil regjeringen får tilbakemelding fra dette utvalget om hva som finnes, for det kan ta lang tid? Ja, president, når vi setter disse ekspertene i det utvalget er jo nettopp fordi at vi ønsker å få mer kunnskap om hvordan foreldre i praksis skal oppleve et likestilt foreldreskap. Og at det samtidig som vi ivaretar rettighetene til foreldrene, også skal ivareta rettighetene til barnet. Og det er derfor også regjeringen ønsker et sånn type ekspertutvalg for å gi oss et grunnlag sånn at vi kan iverksette de riktige tiltakene. Sånn som representanten tar opp, president, hvordan kan vi forhindre barn som bor i vedvarende lavinntektfamilier? Og da er det også en rekke andre tiltak vi må sette inn, som gratis fritidsaktiviteter, som må redusere både kostnader for SFO og barnehager. Det viktigste er imidlertid at vi får foreldrene ut i arbeid, og ikke minst innvandrermammaene ut i arbeid, for det ser vi er en stor grunn til at mange barn lever i lavinntektsfamilier over tid. Takk for svaret. Det var jo ikke noe som tilsa at det vil skje noe som helst før dette utvalget, og som sagt, det kan ta år og måneder. I en del situasjoner er det også sånn at NAVs oppfølging av den trekken som også statsråden viste til, uteblir for disse familiene. Det skjer i varierende grad, men det hender. Det betyr at store deler av inntektsgrunnlaget for en familie faller bort enkelte måneder, noe som vil gjøre selvforsørgelsen svært vanskelig og
forutsigbar over tid. Hva vil ministeren gjøre for å følge opp sånn at NAV ikke setter familier i en situasjon der store deler av livsgrunnlaget bortfaller? Og er det sånn at statsråden nå vil vente på utvalget før å foreta seg noe som helst? Statsråd Hofstad Helleland? Ja, president. Jeg vil tro at dette er spørsmål som går mer på arbeids- og sosialministeren sitt konstitusjonelle ansvar enn mitt, særlig siden det er knyttet til utbetalinger fra NAV. Jeg vil understreke at begge foreldre har plikt til å bidra til forsørging og utdanning til barnet etter deres økonomiske evne. Og jeg vil også understreke at barnebidrag er et privatrettslig anliggende. Men dersom foreldrene ikke blir enige, så kan de be det offentlige ved NAV fastsette barnebidragene. Men det er jo nettopp for at vi skal kunne ha mulighet til å iverksette tiltak og se på nye ordninger som vil hjelpe disse barna og disse foreldrene, at vi setter ned et ekspertutvalg. Hvis at vi har hatt alle svarene, så har det ikke vært noen grunn til å sette ned et utvalg. Og derfor så er jeg i gang med å se på hvordan vi best kan sikre et utvalg som kan gi oss de gode svarene som er nødvendige. Neste spørsmål er fra representanten Willfred Nordlund og går til forsvarsministeren. Nordlund, vær så god. President, mitt spørsmål går til forsvarsministeren. Forsvarsministeren mener altså det at det har blitt gjort grundige vurderinger rundt rullebandsystemet på Evenes i forkant av den politiske behandlingen av to langtidsplaner. I tillegg så har det altså blitt utarbeidet en konseptvalgutredning for Evenes, om man kan kalle utredningen for dette, som har vært underlagt til ekstern kvalitetssikring. Avinor skal ha vært en viktig bidragsyter i dette arbeidet. Er det riktig at det ikke er behov for oppgradering av banesystemet, og kan statsråden redegjøre for disse vurderingene? Statsråd Bakke-Jensen. President, ved etablering av Evenes som base for maritime patruljefly og fremskutte kampfly, er det ikke behov for oppgradering av banesystemet på Evenes utover reetablering av banebelysning og oppsamling av avvisningskjemikalier. President, som representanten påpeker, er det gjort grundige vurderinger rundt rullebanesystemet på Evenes. Både i forkant av den politiske behandlingen av langtidsplanen i 2012, under daværende regjering og i 2016. I tillegg har det blitt utarbeidet en konseptvalgutredning, som er en konseptvalgutredning for Evenes. Den er i tillegg kvalitetssikret eksternt. Verken i langtidsplanarbeidet eller i konseptvalgutredningen er det avdekket behov for oppgradering av banesystemet på Evenes. Eksperter fra Avinor, Forsvarsmateriell, Forsvaret og Forsvarsbygg har alle bidratt til disse vurderingene. President, som mange andre flyplasser i Norge, herunder Bodø, har Evenes avvik i forhold til internasjonale standarder. Kritikerne til etableringen på Evenes har hevdet at avstanden mellom rullebanen og den parallelle taxibanen vil medføre samtidighetsutfordringer. Med samtidighet blir i de aller fleste tilfellene bare en teoretisk problemstilling. Evenes har i dag relativt lite trafikk sammenlignet med andre lufthavner. Selv med maritime patruljefly og fremskutte kampfly, i tillegg til en forventet økning i sivil flytrafikk, vil antall flybevegelser fortsatt ligge betydelig under makskapasitet. Avinor vurderer den planlagte trafikkavviklingen av både sivil og militær trafikk på Evenes som uproblematisk. Aktivitetsnivået på Evenes var om lag 40 flybevegelser i døgnet i 2017. Ifølge Avinor er kapasiteten i eksisterende banesystem på Evenes 25 flybevegelser i timen. Det totale antall flybevegelser i topptimen forventes under normale forhold og ligger på godt under halvparten av dette. Kapasiteten til banesystemet på Evenes lufthavn ligger således godt over fremtidig planlagt aktivitet. Nordlund. President, jeg takker for svaret, men jeg må jo stille spørsmål om statsråden er riktig informert. For det at i brevet av 8.8.2017 så skriver altså Avinor følgende. Levetidskostnadene bør også omfatte banesystem og infrastruktur som skal brukes av QRA og MPA. Det vil være behov for vesentlig oppgradering av spesielt parallell taksebane de neste 10 årene. President, og nå står altså statsråden her og sier det at det ikke er noe behov for noe oppgradering. For han så skyndte han seg å si at det vil jo være behov for banelys, oppsamling og avvisning. Men president, statsråden var altså ikke inne på
på den henvendelsen som Avinor har gjort til departementet, nemlig det at det er altså behov for en vesentlig oppgradering av spesielt parallell taksebane de neste 10 årene. President, det er altså i motstrid til det som statsråden nå sier, og det som statsråden i flere svar, skriftlige svar på spørsmålet fra undertegnet har opplyst om. Så da spør jeg igjen, president, er det sånn at det ikke er behov for vesentlig oppgradering av banesystemet på Evenes ved etablering av QRA og MPA i fremtiden? Statsråd Bakke Jensen. President, det har vært mange spørsmål i denne saken. Det har ligget en påstand om at man må etablere en nødrullebane på Evenes. Det er bakgrunnen for en del av de diskusjonene som har vært. Da man vurderte Evenes som ene base for jagerflyene våre, da var det krav om en nødrullebane. Når Evenes har fått status som en QRA-base, så er det altså ikke behov for en nødrullebane. Regjeringen legger vedtaket fra 2012 til grunn for utvikling av fremskutt operasjonsbase for kampfly på Evenes flystasjon. I forkant av vedtaket i 2012 ble det altså gjort kapasitetsvurderinger knyttet til rullebanesystemet på Evenes. Vurderingen konkluderte med at det ikke var nødvendig å etablere nødrullebane for en fremskutt operasjonsbase for kampfly. Det var kun dersom man ville etablere kampflybasen på Evenes. Så, president, er det sånn at den taksebanen som er der oppe kan brukes som en nødrullebane med den aktiviteten som skal være. Og det er tatt med i de beregningene vi har lagt frem. Nordlund? Ja, president, jeg oppfatter fortsatt ikke at statsråden svarte på spørsmålet. Spørsmålet var altså om det foreligger behov for vesentlig oppgradering. Det mener Avinor det gjør. Jeg registrerer at statsråden mener at det gjør det ikke. Og det, president, hadde jo vært en fordel om Stortinget ble gjort oppmerksom på hva som faktisk var det reelle foran i denne saken. Og jeg registrerer at statsråden gjemmer seg bak nødrullebane, men det er ikke sånn at det, som jeg har oppfattet, at det er nødrullebane Avinor viser til når de sier at det vil være behov for vesentlig oppgradering av blant annet taksebanen de neste 10 årene. Så president, jeg stiller spørsmålet på nytt. Er det sånn at statsråden kan garantere at det ikke vil være behov for vesentlig oppgradering av banesystemet på Evenes, utover det som statsråden selvfølgelig allerede har vært inne på med de forutsetningene om at vi skal ha nødrullebane og banelys og avvisningssystem, samt bremsevaiersystem, hvis jeg ikke husker feil, og statsråden ikke nevnte. Er det sånn at statsråden garanterer for at det ikke skal være noe vesentlig oppgraderingsbehov av banesystemet på Evenes de neste 10 årene? Statsråd Bakke Jensen. President, vi har Avinor har vært involvert i arbeidet med konseptvalgutredninger på Evenes. Det er også eksternt kvalitetssikret. Vi mener at de forutsetninger som ligger i den, i de planene som er jobbet ut i samarbeid med Avinor, mellom Forsvarsbygg og Avinor, er riktig. Kvalitetssikringen viser at de planene vi har lagt holder mål. Da forutsetter jeg at det også for fremtiden så er de kostnadene som skal ligge inne i prosjektet medtatt i den prosessen som har vært. Da er neste spørsmål fra Trygve Slagsvold Vedum til klima- og miljøministeren, men presidenten kan ikke. Da kan det være sånn at vi bytter litt om på rekkefølge og tar siste spørsmål først. Det er fra representanten Jan Bøhler til å gå til justis, beredskaps og innvandringsminister. Bøhler, vær så god. Ja, tusen takk, president. Da undertegnede, ja, jeg vil gjerne stille følgende spørsmål til justis- og beredskaps- og innvandringsministeren. Da undertegnede tok opp den svært urovekkende konseptutredningen fra Direktoratet for samfunnssikkerhet og sivilt beredskap om tilfluktsromsituasjonen i Norge i Stortinget 3. mai 2017, svarte justis- og beredskapsministeren blant annet i VG samme dag at, sitat, så snart høringsrunden er over, må vi se på hvilke tiltak som må settes i verk for å forbedre situasjonen. Det er nå kommet et statsbudsjett og et revidert budsjett siden høringsrunden var over. Når vil regjeringen legge fram tiltak for å ruste opp tilfluktsrommene? Statsråd Vara.
Ærede president, tilfluktsrom er et beskyttelsesrom som skal verne befolkningen mot skader, primært med væpnet konflikt. I Norge har vi i dag om lag 600 offentlige tilfluktsrom. Dette tilsvarer 300 000 plasser. I tillegg har vi 19.500 private tilfluktsrom med 2.320.000 plasser. Dette tilsvarer en dekningsgrad på rundt 50% av befolkningen. I mange år har ikke opprustning og vedlikehold av tilfluktsrom vært høyt prioritert. Tilfluktsromordningen har store mangler, spesielt på tre områder. 1. Den fysiske og mekaniske tilstanden på rommene. 2. Planverk for klargjøring og drift. 3. Ivaretakelse, vedlikehold og drift i fredstid og under beredskap. Det er Sivilforsvarets oppgave å føre tilstandskontroll av tilfluktsrommene, og nylig gjennomførte også Sivilforsvaret i Rogaland en øvelse hvor formålet var å øve på å drifte et tilfluktsrom. Dagens sikkerhetspolitiske situasjon og endrede risiko- og sårbarhetsbilde innebærer at vi må endre våre prioriteringer knyttet til tilfluktsrommene. I motsetning til tradisjonell væpnet konflikt vil et eventuelt terroranslag med bruk av giftige gasser, virus, radioaktiv stråling med mere sannsynligvis ikke bli varslet på forhånd. De aller fleste tilfluktsrom benyttes i det daglige til annen virksomhet som lagring og lignende. Tilfluktsrommene vil derfor være vanskelig å ta i bruk ved hendelser som inntrer uten varsel. Samtidig tyder anbefalinger fra våre fagetater på at den tradisjonelle tenkningen om blant annet plassering og oppbygging av tilfluktsrom er noe utdatert. Tidligere ble tilfluktsrommet bygget i nærheten av til militære objekter. En eventuelt væpnet konflikt i dag vil mest sannsynlig være geografisk begrenses, intensiv og rettet mot militære og sivile nøkkelmål. I Norge bør man derfor vurdere å rette ressursene mot beskyttelsestiltakene nær disse nøkkelmålene og strategiske viktige områder, det vi kaller et modernisert zonekonsept. Spørsmål om tilfluktsrom er også en del av et større kontekst, hvilke sivile beskyttelsestiltak vi bør ha. I dag er det særlig tre beskyttelsestiltak som er relevant, varsling, evakuering og tilfluktsrom. Spørsmål om sivile beskyttelsestiltak er også en viktig problemstilling for totale forsvaret av Norge. På oppdrag for Justis- og Beredskapsdepartementet iverksatte Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap en sivilforsvarsstudie som gir anbefalinger om hvilke sivilforsvar og sivile beskyttelsestiltak Norge skal i fremtiden. Studien ble gjennomført som et prosjekt i DSB og fikk form som konseptutredning. Rapporten ble overrakt justis- og beredskapsminister 14. juli 2016. Konseptutredningen har vært på 6 måneders høring. Departementet ba DSB om å sammenstille høringsuttalelsene innen 1. desember 2017 og oversendte tilrådning til Justisdepartementet. Tilrådningen er nå til behandling i Justisdepartementet. Regjeringen vil derfor legge frem saken for Stortinget på egnet måte. Noen er vurdert grundig og sett i sammenheng med budsjettprioriteringer for øvrig. Bøller? Ja, takk for svaret, president. Som ikke var bare beroligende, må jeg dessverre si. Altså, trusselbildet i verden i dag er jo preget av at både stater og terrororganisasjoner legger opp til å forberede anslag mot sivilbefolkningen for å spre frykt, for å lamme stater, for å gjøre at man kaster kortene fordi så mange mennesker rammes. Og da er det jo klart at den typen angrep som statsråden omtalte, kjemiske angrep, gassangrep, radioaktive angrep, virus og så videre, at det er fare for det. Og Stortinget vet jo ikke da sivilbeskyttelsesloven ble behandlet sist i, jeg tror det var 2010, at vi fortsatt skal ha tilfluktsrom, og at de da må oppdateres. Og det er jo en rekke ting som skal på plass for at de skal kunne beskytte mot slike angrep. Så det er ikke lett å si til befolkningen, for eksempel i Oslo, at det er kun rundt bestemte mål man skal ha reell tilgang på tilfluktsrom. Det er en sterk vending i saken hvis det er det statsråden vil legge opp til. Statsråd Vara. President, det vi legger opp til, det er å gjøre en grundig arbeid med dette. For som jeg påpeker, og som representanten også sier, så er det en endring i trusselbildet og sikkerhetsbildet fra den gangen man tidligere bygde tilfluktsrom, og som har pålagt å bygge også for private. Det at ting er endret, betyr at man rett og slett må se om det er de samme tilfluktsrommene man skal ha på samme måte og skal ruste opp. Det vi egentlig nå bare legger opp til, det er å gjøre dette grundig og skikkelig. Derfor har vi bedt om høring
på den utredningen som er. Vi sammenstiller nå høringene, og vi har fått den til vurdering. Og så vil jeg samtidig minne om at vi også har et totalforsvarsprogram på gang, som skal avsluttes i 2020. Men det er jo nettopp endringen i samfunnet som gjør at vi kanskje må tenke annerledes rundt konseptet, og hvor man bygger dem, og hvordan man organiserer det. Men det er ikke så veldig vits å bare bruke penger på det samme gamle konseptet. Vi må modernisere det før man oppruster tilfluktsrommene. Ja, takk for tillitsvar, president. Det er jo, altså det var jo en veldig dramatisk rapport som kom om at de private som har ansvar for flesteparten av tilfluktsrommene ikke var klar over ansvaret sitt, om at det ikke fantes en beredskapsstyrke til å gjøre i stand tilfluktsrommene, og at utstyret ikke var hensiktsmessig for at de kunne gi reell beskyttelse. Så det er jo veldig alvorlige ting som lå i den rapporten fra, som da var på høring i fjor. Og sånn at det er jo viktig at regjeringen håndterer det så raskt som mulig. Og et spørsmål jeg da har i forhold til finansiering av tiltakene som selvsagt vil være kostnadskrevende, det er ordningen med frikjøpsmidler. Altså fra 1998 så ble det en ordning hvor man kunne slippe å bygge tilfluktsrom i nye bygg, og det ble skulle i stedet avsettes midler på en låst konto som kalles frikjøpsmidler. Spørsmålet mitt er den låste kontoen, hvordan de pengene er brukt, om statsråden kjenner til ordningen, og hvordan han tenker rundt bruken av den i finansiering av løsninger. Statsråd Vara. Det spørsmålet må jeg få lov å komme tilbake til. Det klarer jeg ikke å svare på stående fot. Men det er riktig at det var en endring som kom. Når vi nå går gjennom hele konseptet, så er det jo forslutt både for å se på alle økonomiske sider, men også lovgivningen rundt dette. Jeg er enig med representanten i at det var bekymringsfullt, og at det er både et spørsmål om opprustning, et spørsmål om forståelse, et spørsmål om at også de private vet hvilket ansvar de har. Dette er nok et resultat av at man helt generelt etter Berlinmurens fall hadde lav forståelse for beredskap generelt i befolkningen. Men som regjeringen nå gjør veldig mye på å påpeke at vi må heve beredskapen, vi må på mange måter forstå dette i et analys. Det var ikke sånn at etter Berlinmurens fall så var alt bare bra. Men det er en annen type trussel som gjør at man må bruke tid til å studere det ordentlig. Neste spørsmål skulle være fra representanten Trygve Slagsvold Vedum til klima- og miljøministeren, men representanten Trygve Slagsvold Vedum er visst ikke på huset, og presidenten vil beklage overfor statsråden, som sikkert har gode svar, at de får nok representanten og vi andre vente med å få. Så dermed så er debatten i sak 2 ferdig. Sak 3 er referat. Det ligger ikke føre noe referat. Dermed er kartet for i dag ferdig handsama. Er det noen som ber om ordet før møtet blir hevet? Så er ikke sett, og møtet er hevet.